Det er nesten blitt litt sånn... Hvis man skriver en selvhjelpsbok, så vil man helst ikke at det skal bli kalt en selvhjelpsbok. Det er nesten... Er det blitt en litt dårlig vib over det ordet? Ja, det er det. Og faktisk så skal jeg jo skrive et forord til en selvhjelpsbok. Jeg skulle ha skrevet i helgen, og rett før nå på morgenen så kom jeg på at jeg hadde glemt det. Ja. Og det går litt på dette med hva... Altså dette litt sånn utskjelte selvhjelp da, men for meg har det vært ekstremt nyttig å lese selvhjelpsbøker. Altså det er ingen andre som hjelper deg, så du må på en måte hjelpe deg selv da, ikke sant? Hvorfor har du fått litt sånn det der med selvutvikling er blitt noe, det har vært veldig i vinden, og det er jo, nå blir det en antakt for meg at det bare er blitt litt, at det er litt overbrukt og oversolgt, men det er jo, hva er alternativet å ikke utvikle seg selv, ikke lese seg, bli kjent med nye ting, skaffe seg ny kunnskap, altså, for meg bunner det hele sånn selvutvikling, uansett hvilket felt det gjelder, om det er filosofi, historie, håndverk, en hobby, så er det jo en nysgjerrighet for å bli bedre, eller komme inn i en verden hvor du bare, wow, hva som skjer her da? Ikke sant? Lære mer om seg selv. Sånn at det dreier seg både om å oppdage seg selv, og å oppdra seg selv, ikke sant? Det er selvoppdragelse, ikke sant? Så fra du er liten, så har du blitt oppdratt av andre, ikke sant? Og samfunnet, og foreldre, og venner, og du har tatt inn plass da, som de fleste sitter låst fast i. Og hvis du skal ut av det litt sånn trange rommet da, for de fleste, så må du orientere deg og oppdage, ok, hvem er du? Hvem er det du har lyst til å være? Og hvordan skal du komme deg dit? Og da kan du jo begynne på den prosessen selv og finne ut alt det, men det er mye smartere å orientere deg om de andre som har gått den veien, og som har noen tips til deg da, og som du kan gjøre det litt raskere. Ellers er det ikke sikkert du rekker det, ikke sant, før lokket klapper igjen. Sånn at du må oppdage deg selv, og så må du oppdra deg selv, og da er selvhjelpsbøker, i hvert fall meg, et godt verktøy. Altså jeg har lest... Altså jeg vil anslå, altså type helse/selvhjelpsbøker har jeg nok lest 50 av i året, siste ti årene, fra jeg ble oppmerksom på at her ligger det mye skatter da, som jeg hadde ledd av tidligere. Altså jeg hadde virkelig flirt av selvhjelpsbøker, det var liksom det latterligste liksom. Hvorfor det? Nei, fordi jeg hørte vel på alle andre som mente at dette her liksom er tøys på en måte. Fordi det råder også at det er vel mye sånn, som kommer fra det akademiske holdet, at hvis det er noe penger involvert, så er det kommersielle, altså markedsinteresser, det er kommersielle interesser i det, der altså er det sannsynligvis også det som er driveren, ikke at det er noe faktisk du kan lære der. Ja. Da kan jeg i hvert fall si at når det gjelder bøker, så er det ikke noe kommersielt, du bør ikke begynne å skrive bøker hvis du skal tjene mye penger. Så det er ikke, da må du i hvert fall ta en sånn kjempebest selger da, da kanskje det hjelper. Ja. Så det trenger man ikke å tenke på. Men ja, det med selvhjelp, altså hvorfor jeg lo av det, altså det, jeg husker jo at jeg var og skulle fikse bilen min, vi skulle kjøre rundt i Marokko en 4-5 måneder, og så ville jeg ha sånn at det gikk an å ha seng bak i bilen. Og så fant jeg et firma som kunne gjøre det da, og med en ivrig fyr da, med sånt, ja, en eller to ansatte kanskje. Og så jeg bokhyllen, som var nesten tom. Han leste tydeligvis bare 3 bøker, og det var selvhjelpsbøker. Og jeg flirer, så jeg liksom klasket meg på låret, og liksom fortalte til vennene mine liksom om han her da. Selvhjelpsbøker, liksom, skulle det hjelpe på bedriften din? Og så gikk noen år, og så ble jeg klar over dette her med hvor effektivt selvhjelpsbøket var. Og så begynte jeg å tenke, la meg se hvordan har det gått med han her. Og nå hadde han ikke tid til sånne oppdrag som jeg hadde da, for han hadde fått så mye oppdrag fra ulike, ikke sant? Han hadde fått 25 ansatte og det hele. Så selvhjelpsbøket hjelper, det har i hvert fall hjulpet meg masse, og noe av det viktigste, altså... De sier jo mye det samme selvfølgelig, for det er de samme tingene som er en slags evige prinsipper for hva som fungerer da, for å få til det du vil. Og en av de tingene de sier er jo at du overvurderer hva du kan få til på 1 år, men du undervurderer hva du kan få til på 10 år. Ja. Så dette langsiktige perspektivet da. Og jeg snudde jo rundt på alt for cirka 10 år siden.
cirka, det var 17. mai 2014. Så snudde jeg rundt på alt på en måte. Men det jo, her min hypotese, at det ofte sånn, når man kommer på det punktet at man tar det, om det beslutning eller det veivalget, da, det er ofte en krise eller et eller annet som oppstår som gjør at man både blir presset og sender seg selv inn i den nye verden? Ja, ja. Det var nok, jeg var nok ikke i sånn kjelleren direkte, men jeg var nok på sånt hvor jeg skjønte at okay, dette sånn som jeg lever nå, det kan jeg nok ikke fortsette med. Da går det bare dårligere. Og et halvt år før det så hadde jo faren min dødd av en sånn kreftsykdom som har relasjon til den livsstilen vi alle har. Ikke noe sånt spesielt med det, men den moderne livsstilen som gjør oss syke da. På mange måter, så at det var nok en sånn, og et halvt år etter det var det dette her, var det jeg hadde en workshop, en fotoworkshop, hadde jo masse fotoworkshopper, hadde hatt 60 fotoworkshopper, hadde i Marokko, og så våknet jeg vel, hadde vel tatt meg litt ekstra whisky på kvelden, og oppdaget at jeg veide 20 kilo mer enn jeg burde, og snuste, og jeg husker til og med kona mi var skikkelig sur på meg den dagen, for at hun hadde funnet ut at jeg snuste da, på kvelden, så hadde jeg lagt en eller annen snus ved siden av sengen, og var dritsur på meg, og ringte, og så sa jeg, nei, dette går bra. Jeg snurrer rundt på alt nå, ikke sant? Jeg skal forandre alt. Fordi at jeg hadde lest denne boka, The Success Principles, av Jack Canfield, og så hadde jeg skjønt at her er det mye jeg har gjort riktig. Altså det var mye jeg kjente meg når jeg kunne krysse av på dette her jeg har gjort. Sånn har jeg tenkt. Og så er det mye som jeg skjønte at her har jeg ikke, dette har jeg ikke skjønt er så viktig. Men det gikk opp for meg en gang at jo, det er det. Jeg kan se at de som har fått til ting har gjort disse tingene her. Noen eksempler sånn i farta? I farta... Ja, det var kanskje dette med å se for deg på en klarere måte, visualisere hva du vil ha da, på en mye mer bevisst måte enn det jeg hadde gjort, altså planlegge mer bevisst, og ikke minst dette her med at du måtte gjøre det som var skummelt, du måtte gjøre det du var redd for, du måtte ikke skygge unna det, det er faktisk tvert imot, det er den veien du burde gå og stille inn kompasset mot liksom. Så er det en del sånne ting som gjorde at jeg skjønte at ok, herfra skal vi ta en helt annen kurs. Og noe av det som da skjedde var at han som jeg hadde workshopen sammen med da, som arrangerte det i Marokko, han spurte meg liksom, ja, hva skal du gjøre for det nå? Bare sånn tilfeldig med frokosten. Og så hørte jeg liksom nærmest en stemme sånn, jeg skal si med bøker. Hæ? Hvor kom det fra liksom? Jeg hadde jo aldri skrevet en bok, jeg hadde jo ikke skrevet en setning, ikke sant, siden jeg var på videregående. Sånn at det var liksom bare en eller annen sånn notion som, men som kom fra den Jack Canfield-boka da, for det sto at ok, hvis du har noe på hjertet, så skriv en bok. Det er ikke så farlig. Du trenger ikke å kunne alt 100% heller, du må bare kunne det bedre enn de fleste andre. Ikke sant? Så lenge du har 70% mer kunnskap, så kan du skrive en bok. Du trenger ikke være den fremste eksperten. Og dermed så begynte jeg å skrive en bok. Så den første boka var faktisk ferdig fra trykken et halvt år etterpå til neste workshop jeg hadde der, da, som var en lærebok, en workshop-bok i fotografi. Da. Så det var det første jeg skrev. Og den har jo faktisk vært en bra suksess. Den solgte et par tusen fra eget forlag. Det er ganske... greit det faktisk. Men det selvutviklingsaspektet, at det er utvilsomt en sånn motvillighet å gå inn i det der, for det er en kostnad i det, men det er et eller annet med både skal vi si, samfunnet, staten og medisin som omringer oss, at det er apparat rundt oss som hele tiden skal, som tar vare på oss, og hvis det skjer noe med oss, så behandler de oss. De tar vare, altså de har... Det er sikkerhetsnettet at du trenger egentlig ikke den ekspertisen selv, for den sitter hos leger, den sitter hos byråkrater og den type ting. Så det er en sånn, det der med at du skal, insentivene og tankene om at du for eksempel lærer deg masse om helse på egen hånd, for å ruste deg bedre at du ikke blir syk, det,
det är en lite sån motstriden både utifrån och så är det åpenbart inre krafter också som gör att det egentligen inte har lust det. Mm. Ja, och där är den ansvarsfraskrivelsen, ikring som du är van till från helt alltså skolan har ansvaret för att utbilda dig, efterhvert så har universitetet ansvaret för att utbilda dig. Du gör det de säger att du ska göra för att få den och den utbildningen. Mm. Du är van till att hvis du blir sjuk så är det hälsovården som ska ta ansvaret för att att du har blivit sjuk, det har liksom rammat dig sån helt utan din inverkning på något sätt, ingenting med dig att göra. Och därifrån gå till att du ska ta ansvar för det är kanske det viktigaste jag lärt i en Jack Canfield-boken när du spurte. Mm. Och det är ta 100% ansvar för allt som sker med dig. Ja. Ja, 100%, inte driva och lura på ska jag ta 99 eller 98 eller 70 eller vad som helst. Du tar ansvar för allt. Så att selv om ikke det är din skyld att det är sånn, så ska du ta ansvaret för hvordan du hanterar det. Mm. Och det tror jag nog var något av det viktigaste att istället för att kunna skylla på att jag har inte fått det på grund av det, det är den som står i vägen för mig, det är omgivelsene, det är staten, det är vänner, vad som helst, till att säga att jag tar ansvaret härifrån och oavsett om det går bra eller dåligt så ska jag ta det. Det var nok kanskje det aller viktigste jeg lærte. Hvorfor lærer vi ikke dette? Hvorfor får vi ikke vite at dette her, er det, sånn, er det tapt kunnskap fra familie? Er det tapt kunnskap i samfunnet? Altså det er jo, se på alle eksempler på unge mennesker og eldre altså som sier at de får ikke hjelp, de står i kø, og så får man jo sånn en intuit, sånn umiddelbar bare, har du prøvd? Och se på problemet, har du prøvd å researche, prøvd å fordype deg i litteratur, finne ut hva, mens du står i kø for å få profesjonell hjelp, og så har du prøvd alle muligheter selv? Mm-hmm. Eller sitter du bare pal og venter? Mm-hmm. At andre skal ta ansvar. Ja. Nei, det er nok mye av det. Det er mye, ikke sant, dette med offerrolle og så videre. Så, og det meste har jo med hvordan tar du ting, ikke sant? Altså jeg har jobbet, ikke sant, jeg jobbet for Leger uten grenser i Angola, jeg reiser rundt i verden under og sett opp oss i de fæleste forhold, men det er jo nesten der jeg har opplevd de lykkeligste, de som har, det skal ikke så mye til før du har det bra da, ikke sant? Det er et valg du kan ta, uavhengig av situasjonen. Sånn at, og det var jo det overraskende for meg når jeg jobbet i Angola. Da var jeg, altså jeg var medisinstudent da, men måtte jobbe for å være der, så jeg jobbet på sykehuset der da. Det var vel i 5 måneder, tenker jeg. Mm. I 96. Det var jo en krigszone. Det var der de sendte prinsesse Diana for å vise mineskader, og halvparten av befolkningen hadde jo dødd under krigen, og uansett hvor jeg stoppet opp, jeg gjorde det nesten sånn lek at uansett hvor jeg gikk der og stoppet opp, ser jeg en på krykker, ja, det gjorde jeg alltid. Og på sykehuset jeg jobbet så døde jo 3 barn tenker jeg i snitt hver natt, sånn at jeg lærte meg etter hvert å gjenkjenne, ok, deg ser jeg ikke i morgen, deg ser jeg ikke i morgen, og så videre. Men likevel da, i omgivelsene der så møtte jeg jo mennesker som var så livsglade og energiske og på alle måter var til stede da. Det var jo ikke jeg forberedt på. Jeg tenkte jo bare, altså jeg visste jo ingenting om det, det var før internett og det var ingenting informasjon jeg kunne få, ikke sant? Så jeg så jo for meg bare nød og alt det jeg hadde sett på TV var uforberedt på den livskraften da. Ja. Og det var den største overraskelsen for meg når jeg kom tilbake igjen til Norge og så liksom, her hadde du jo alt, men folk var jo så sure og bittre og klaging og alt dette her. Og da skjønte jeg at jeg som egentlig hadde planlagt å bli lege for å jobbe rundt i verden for Leger uten grenser og i krigsområder, skjønte på en eller annen måte at her har vi et stort problem hjemme som kanskje er like stort vi lever ikke livet vårt ordentlig, selv om vi har alle forutsetninger for å gjøre det. Og det trigget meg veldig, og hva er dette her for noe? Så den nysgjerrigheten på det har jeg nok fortsatt, og det er nok også en del av bakgrunnen for de bøkene mine, da, både kamerakuren og pulskuren på en måte. Hvordan kan vi leve godt til tross for at vi har alt? Ikke sant? Det er nesten helt absurd, ikke sant? Ja. At
at det er så mye misnøye, at det er så mye depresjon, at det er så mye angst, at det er så mye problemer da, når vi aldri har hatt bedre forutsetninger i menneskets millionhistorie. Ja, hva er problemet da? Altså, hva er det? Sekken, det moderne liv, er det jobbene våre som er meningsløse? Er det mulighet? Altså, det er for mange muligheter som gjør at når du mislykkes, så føler du enda mer mislykka når du faktisk har blitt prenta full i huet at du har alle muligheter til å nå toppen, bli det du vil, og så videre. Du kan du har all informasjon tilgjengelig til å få en sunn og trent kropp. Hva er det med det moderne samfunnet som gjør at vi blir så ulykkelig? Det er nok mye det du er inne på der, at vi sammenligner oss med andre. Fordi at før så sammenlignet du deg med de som var i landsbyen din, ikke sant, stammen din, da hadde du kanskje 10 andre på din alder, ikke sant? Mm. Mens nå sammenligner vi oss med Taylor Swift og filmhelter og så videre. Folk som har lykkes voldsomt, da. Det er alltid noen som er bedre enn deg. Bare du slår opp på TikTok eller Instagram, så er det alltid noen som er flinkere og klokere og klarer mer enn deg. Da. Og vi er laget sånn at vi sammenligner oss med dem, og så taper vi, og så føler vi oss dårligere. Sånn at en av oppgavene i Kamerakuren er jo en sånn livsmestringsbok hvor du via det å fotografere lærer deg disse livsmestringsteknikkene som jeg lærte om da. Og en av oppgavene der er jo å ikke sammenligne seg med andre, sammenligne deg med deg selv og den du er da, og den du ønsker å bli da. Og det er en aktiv handling, så du må aktivt gjøre det, for hvis ikke du gjør det aktivt og tenker sånn aktivt og trener deg på det, så vil du falle i den sammenligningsfella. Og det er noe som vi pattedyr har sammen. Evolusjonsmessig så er vi lagd for å sammenligne oss med andre, for å finne vår plass i hierarkiet, sånn at ikke vi skal slåss med de som er sterkere enn oss da. Det er den biologiske årsaken til at vi er så gode på det, så det har hjulpet oss til våre forfedre til å komme dit vi er i dag, men nå sliter vi med det da. Jeg har jo, som mitt mantra når jeg startet podden her, så var det jo, jeg må få inn de smarteste menneskene så jeg kan suge til meg kunnskap og livsvisdom da. Og komme inn i type nisjer som ikke jeg vet noe om, så jeg kan plukke litt i hjernen deres. Og det er sånn, for man kan jo også sånn typ, man åpner Instagram eller YouTube eller noe, og så sånn, faen så vellykka liksom alle personene her, og så kan man sammenligne, så jeg skulle gått og sammenligne med alle gjestene jeg har hatt her, så ville jeg jo følt meg som den største taperen i hele verden, på en måte fullstendig kunnskapsløs da. Men det er jo også den gaven at jeg har tilgang til deg da, eller til Asle Tøye, eller til Jon Hustad, det handler om, og bare sånn, jeg får de inn her, jeg. Og noen kan bli med på denne reisen her, via podcast, lyd, video, på YouTube. Ja. Og få lære ting. Da. Og dette er jo helt typisk, for at du som har hatt den suksessen, ikke sant, har jo gjort de tingene som skal til for å få det til, og gjennom å hjelpe deg selv til å få vite mer, så har du hjulpet andre. Ikke sant? For at det er tilbake til selvhjelp, da, det som gjør at mange ser på det som negativt, er jo at du opplevd som selvopptatthet. Men jeg kan love at de som er mest selvopptatte, det er de som er syke. Det er de som ikke får til ting. De er aller mest selvopptatte, type sånn 90% av tiden. Mens de som lærer seg å hjelpe seg selv, de lærer veldig fort at den raskeste måten å hjelpe deg selv på, det er å hjelpe andre. Og hvis du blir skikkelig god på å hjelpe andre, så begynner du på et eller annet vis å glemme deg selv. Altså du går fra selvopptatthet via selvutvikling til selvforglemmelse. Og i det du ikke bryr deg så mye om deg selv, om hvordan du har det, for at du er opptatt av så mye annet, du glemmer nesten hvordan har jeg det i dag, ikke sant? Så da har du på en måte, tenker jeg, fullført en slags selvhjelpssirkel da. Du har liksom kommet helt rundt fra å være veldig selvopptatt, fordi at ikke du får til ting og føler deg miserabel, til å lære deg hvordan skal jeg opptre i verden og gjøre verden bedre for andre, til at du rett og slett ikke engang tenker så mye på det du tenkte på før du startet den prosessen. Da. Så selvforglemmelse, det er litt sånn undervurdert. Men det er begrepet jeg liker. Da. Det var en som påpekte veldig godt, det var en
Det var en eller annen kronikk om en journalist, jeg tror journalisten NO eller på Medie24, husker ikke, så det var en journalist som var så veldig lei av at mannlige intervjuobjekter ikke respekterte henne, og altså, så henvendte seg til andre, at hun følte hun fikk ikke den respekten hun fortjente hos sine intervjuobjekter, en veldig ung journalist. Da. Og det første jeg tenker er sånn, ok, ja, da, hun forventer noe av andre mennesker uten å ha gjort seg fortjente. Det er jo så første tanke som dukker opp. Men så var det en som påpekte i teksten, bare se på sykdomstegnene med tiden vi lever i, hvordan hun skriver. Og det, altså, det er jo, jeg skal ikke bruke ordet sykdom, men det er et sykdomstegn når du ser i teksten at jeg og meg brukes fryktelig mye. Spesielt i kronikker, tekster, at du går ned på det nivået. At du, som du nevner, den selvopptattheten, og hvordan jeg føler meg overfor mine intervjuobjekter, hvordan jeg føler meg i min bransje. Ja. Der er det et eller annet sånt... Og det som du kan være ganske sikker på, siden ikke de spurte henne så mye, har nok også med hva hun utstrålte. For det er også noe jeg var veldig lite oppmerksom på, for nesten å si helt uoppmerksom på, hva jeg utstrålte og hva jeg tiltrakk meg. Ja. Så hvis hun utstråler en sånn negativitet og bitterhet og gjør at den som stiller spørsmålet kanskje ikke får lyst til å peke på denne personen her da. Og hvor mye det har å si, altså, hva du velger å utstråle underbevisst da, eller ubevisst, og begynne å ta mer kontroll over det, det kunne jo ha hjulpet henne mye da, ikke sant, ved å utstråle den respekten som hun ønsket å få, den kunne nok hun da sannsynligvis jobbet med, eller hun eller han, og jeg var elendig på det, ikke sant? Og mye av grunnen til at muligheter ikke kom til meg, var at jeg utstrålte sånne ting, helt ubevisst, for at vi er jo liksom nordmenn, liksom alle er like gode, og alle er like snille, og hvordan vi klær oss, og hvordan vi ter oss, det skal ikke ha noe å si. Men det stemmer jo ikke da. Sånn at for eksempel George Clooney var jo et godt eksempel da, på når han var på audition, så i stedet for å tenke at jeg trenger dere, og dermed utstråle denne på en måte litt desperasjonen, yes, ikke sant, i en sånn audition setting, så utstrålet han at, bestemte seg for at dere trenger meg mer enn jeg trenger dere. Og når han kommer inn i audition med den utstrålingen i stedet, ok, da blir han valgt. Så du må på en måte utstråle at du allerede har det du ønsker deg. Ja. Så at hvis du for eksempel drar på byen, da du vil ha kjæreste, eller på byen, man gjør kanskje ikke det lenger, men hvis du ønsker deg en kjæreste og er desperat og utstråler det, så utstråler du også stress. Ja. Og det er jo ikke attraktivt. Så du må egentlig utstråle at du allerede har den kjæresten, eller er i den situasjonen du ønsker å være i. Da er det lettere for at de tingene faktisk kommer til deg. Da. Jeg tror det er utallige historier med gutter som har opplevd, altså de får seg kjæreste og får ekstremt mye mer drag på byen, litt mer oppmerksomhet, fordi de senker den desperasjonsbiten de har. De har ordnet seg en kjæreste og stresser ikke med det lenger, og plutselig åpner det seg en sånn, at de tiltrekker seg en oppmerksomhet. Det er jo veldig... veldig, veldig kjent fenomen. Ja. Ikke sant? Så du må utstråle det du ønsker å tiltrekke deg, på en måte. Det var datingtips, da. Så de som skal på sånn første date til andre, eller sånn, og er nervøse på liksom, hvordan det skal gå bra, blir veldig selvbevisste. Jeg kaller det 17. mai-syndrome, for det som husker, det slo meg når jeg var på 17. mai-frokoster, og, sånn, og jeg stresset litt selv, og bare, faen, er jeg fin? Har jeg fin dress? Og dama, liksom, hun var opptatt av, faen, ser jeg fin ut? Ser vi fin ut? Ikke sant? Da blir jeg, så er vi fine nok, ikke sant? Og så tenker jeg sånn, alle de andre på festen går, de også tenker på sånn der, hvor fin, ikke sant? Så det er ingen egentlig som får med hvor fin de andre er, da. Ja. Og alle er så jævlig opptatt, sitter dressen, oi faen, har flekk på skjorta, faen, dette her er jo helt krise, ikke sant? Og det smarteste, ikke sant, ville jo vært å gå rundt og påpeke hvor fine de andre var, i stedet for å bry deg om hvordan du så ut, ikke sant? Så hvis man da gjør så, altså, de beste, ikke sant, hvis man er tilbake på for eksempel Bill Clinton og sånne ting, som var god på å få andre til å føle seg vel, så hvis du går på en fest nå, nå skal jeg få flest mulig andre til å føle seg vel, i stedet for å lure på hvordan ser jeg ut, ikke sant? Ja. Da har du jo gjort et mye bedre stykke arbeid, da. Ikke sant? Husker du den filmen med Bill Clinton og John Travolta spilte, jeg tror den går på slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000-tallet. Jeg husker faen ikke hva den heter, men
jeg tror det handlet litt om Bill Clinton, uten okay. at det var Bill Clinton. Okay. Den scenen jeg husker så veldig godt derfra, hvordan Bill Clinton, da, angivelige karakteren, da, hilste på mennesker. Det var sånn litt, har du sett sånne offentlige personer, sånn type politikere, statsledere, hilse på hverandre, så det det handshaken. Mm. Så det, hvor legger du venstre hånden? Ja, ja. Det skulderen, underarmen, eller hånda? Ja. Så skulderen var det mest sånn typ, jeg respekterer deg, underarmen var sånn, jeg stoler på deg, og hånden er sånn hjertelig. Den da, jeg trykker på deg. Ikke sant? Og, hvis du, og der må det også være litt sånn rimelig, for at jeg har også vært borte i folk som har vært overkant hjertelige på en måte, hvor du tenker at dette er bare et spill da. Ikke sant? Men den med en lett touch på skulderen, den er jo viktig. Og det å lære seg, ikke sant? Å lære seg karisma da. Mm. Ikke sant? Varme og... hva heter det, det at du kan mye da, det er de to competence, warmth and competence, det er det som avgjør om du oppfattes å ha karisma da, de to viktigste faktorene, som for eksempel Bill Clinton har da, sånn at hvis du ønsker å oppfattes som karismatisk, så finnes det jo for eksempel bøker som handler om det, ikke sant? Ja, ja, ja. Og en morsom YouTube kan ha sett det, Charisma on Command. Og den hadde en morsom, sånn type et generelt råd at hvis du bestilte et spørsmål, eller en sosial setting da, så aldri svar på spørsmål helt direkte. Okay. Altså svar litt indirekte og litt vagt, for hvis du en gang svarer på det, hvis du får, så jo mer direkte spørsmål er, og jo mer direkte du svarer, jo mer sånn på en måte forsvarsposisjon blir det da. Hvis du greier å svare veldig vagt på det, eller bake det inn i humor, så blir det, så får, har du en litt sånn karismatisk avslappende tone tilbake på det. Okay. Så det prøvde jeg et par ganger i podcasten, og det funker ganske sånn, det er veldig avvepnende. Men hvis du stiller meg et spørsmål, bare et eller annet kritisk med podcasten, så går jeg rett og sånn, nei, det handler jo ikke om det. Det handler om at jeg, så blir det, det er et eller annet sånt, jeg tar spørsmålet for alvorlig, og tar det inn, og så føler jeg at jeg må forsvare meg, akkurat som på en måte din kritikk er helt reell. Da. Så på en måte, hvis du både tar, sånn, jeg anerkjenner kritikken, men for meg, så den beiter ikke så veldig. Mm. Det er en veldig karismatisk handling, okay. ifølge. Ja, ja, ja. Interessant. Jeg får lære meg litt mer om det, ja. Nei, for det var jo noe jeg måtte lære meg, da. Ikke sant? Fordi at jeg var vel veldig lite karismatisk. Men det har jeg kommet i hvert fall litt videre på, da. Men det er veldig godt råd, den der utstrålet at jeg trenger ikke denne jobben, jeg trenger ikke disse pengene, jeg må ikke ha deg som partner, jeg må ikke få være med deg, men jeg har veldig lyst til det, men jeg må ikke, jeg har det jeg trenger i livet fra før, jeg husker sånn veldig godt musikk, sånn, når jeg tenker over det, det er en sånn, nå er vi tilbake i musikkbransjen, da jeg jobbet i NRK, da var jeg portvokter for hvem som skulle spille musikken i kanalen, ikke sant? Alle disse managerne, plasselskapene kom liksom litt sånn, skulle pitche inn låtene sine og veldig ydmyk og litt sånn typ her må vi bare spille på lag med NRK Storstaten, ikke sant? Og så husker jeg Gunnar Greve, han her musikkmanageren til senere Alan Walker da kom inn der med, han hadde liksom virkelig lykkes med Alan Walker tror jeg da, artisten, og kom inn der med sånn selvtillit som jeg bare ikke hadde sett makan til av folk som kom inn og pitchet ting, og jeg bare merket hvordan han vippet opp. Han kunne ikke gitt mer faen i hvordan den pitchen gikk, og sa sånn, hvis dere vil ha... Det trenger oss. Ja, hvis dere vil ha den låten her, sånn, fine, her er den liksom, jeg driter jo om dere, hva dere gjør med dette her. Og jeg tenkte sånn, faen, det her var... Selvfølgelig, dette må vi være en del av. Ikke sant, ikke sant. Veldig interessant hvordan den... Uten at du var over det topp, ikke sant? Hvis du kommer inn med selvtillit, du ikke har noe å by på, at det er tomt skall, da, så er det jo, det lukter man veldig fort. Ja, man kan jo bli lurt også, ikke sant? Så det blir man jo ofte, ikke sant? Fordi sånne løgnere, og de vil jo bruke de samme triksene, selvfølgelig, da. Så man vil jo falle i noen feller her og der. Ja. Mm. Nei, det der å... Men det er også sånn der, hvis du, livet ditt er komplett, ikke komplett da, men at du er rolig fornøyd med hvordan livet spiller seg og ditt eget liv, så er det veldig mye lettere å gå ut der og være med andre mennesker. Hvis du har jævlig mye storm på innsiden, så er det er vanskelig å skape eller vise liksom, den mest rolige, fineste siden av deg selv. Da. Det er sånn... Du glemmer å være morsom, du glemmer å smile, du må liksom gjøre alt veldig påtatt og anstrengt. Ja. Men så må man da klare å ikke bare være preget av omstendighetene, da, men klare å ta kontroll over seg selv
i ulike omstendigheter. Mm. Sånn at det er det som gjelder, og det er det som mange sliter med, da, at hvis de har det dårlig, så utstråler de det uten å kunne klare å ta kontroll over sin fremtreden, da, kan du si. Hvis man møter nye mennesker, og det, altså, burde man snakke om hvis man har problemer med at man går til psykolog, eller har, jeg sliter med, jeg ekstrem sjalu person, eller jeg har angst, eller jeg har masse depresjonshistorie og sånt. Burde man bare legge kortene på bordet, eller altså, hva burde man egentlig gjøre hvis man har jævla mye greier, da? Mm. Ja, det kan man jo godt gjøre. Jeg tenker ikke at, jeg tenker at det kan være smart. Det kommer litt an på settingen, da. Og hva man vil, og om man stoler på den personen man forteller det til, da, at den vil ta vare på de opplysningene og kunne hjelpe deg. Da. Så, men det er jo veldig sjelden at folk gjør det, tenker jeg. Så, ja. Og særlig menn, da, ikke sant? Menn vil jo i liten grad ønske å snakke med andre om sånne ting. Jeg tror ikke at hvis jeg hadde følt det sånn, nødvendigvis hadde følt noen behov for å snakke med noen andre om det, egentlig. Mm. Det er sånn to typer, at får du kreft, lager du da, jeg skal si en historie ut av det, en offentlig historie hvor du går ut med det og informerer alle og oppdaterer alle, eller holder du for deg selv og forteller til den absolutt færreste, nærmeste. Mm. Det er liksom, det er liksom to typer der. Mm-hmm. Ja, ja. Jeg vet ikke hva jeg ville gjort. Jeg ville nok fortalt det bare med en gang. Så. Jeg ville holdt det for meg, så jeg ville ikke delt en dritt. Altså, jeg hadde holdt... jeg skulle ikke gått ut med min sykdomshistorie i det hele tatt. Det handler ikke om å fremstå sterk eller ikke, men bare, jeg har ikke lyst på oppmerksomhet for noe sånt. Jeg vil ha oppmerksomhet for ting jeg lager og gjør. Ikke for liksom, på en måte, sykdommen min eller det er, da. Ja, ja. Ja, det er sånn som Harald Henden, som nå fikk kreft, han krigsfotografen, som sa at han liksom gikk fra noe, var at han fikk et image som krigsfotograf, ikke sant? Og så plutselig image som kreftoffer, altså den forskjellen der, da. Mm. Så det er jo modig å fortelle om, da, dette her med at man skal dø, og jeg har jo alltid tenkt, da, at ok, jeg må leve som om jeg får en kreftdiagnose i dag, som gir meg et halvt år igjen å leve. Så jeg har alltid tenkt at så må jeg tenke hver dag, slik at jeg er sikker på at det jeg gjør det neste halvåret har den verdien, da. Ikke sant? Prøv å putte mest mulig verdi inn i hvert halvår, da. Så dette med å sette opplevelsene og tankene våre i sammenheng med at vi alle skal dø på et eller annet tidspunkt som kan komme mye før enn det vi har lyst, det tenker jeg er viktig. Så jeg har sånn kaffekoppen hjemme, der er det skjelett og sånt nå, da, med litt sånn memento mori stil. Da. Du minner deg selv på at døden er... Ja, og det trenger du ikke bli minnet på når du jobber som lege, da. Nei. Ikke sant? På legevakslege. Og så vet du at det kan snappe deg bort når som helst, egentlig. Sånn at, ja... Så det bør være, tenker jeg, en del av baktanken, slik at du utnytter livet ditt maksimalt. Da, bruker, det er jo det jeg er mest opptatt av, at jeg skal få ut mest mulig av de forhåpentligvis 80 årene, da, som det nå bare er en 25 av, ikke sant? Nå er jo virkelig, det blir liksom når du begynner å gå litt tom for penger, så begynner du virkelig å bry deg om hvordan skal jeg bruke penger. Og det er jo snart 55, så da begynner jeg å gå tom for år, og da må jeg virkelig bruke de bevisst, sånn at jeg klarer å få oppleve det som jeg har ønsker å få med meg, da, før man går videre til et eller annet man ikke vet hva er. Men leger og folk som jobber i helsesektoren, i møte med døden, så føler man at man lever, altså føler man seg veldig sånn, setter man pris på å være levende og være frisk og sånn, det betyr på en gang, går ikke det med det yrket? Jo, jeg tror det. Jeg setter veldig pris på å være frisk og ikke ha noen symptomer og at det ikke gir seg selv, da. Det er ikke en selvfølge. Så det er jeg som bare jobber med folk som ikke har det sånn stort sett, da, som har sykdommer som preger livskvaliteten.
Og det det jeg opptatt av, de livsstilssykdommene som nå 80% har da, det hadde man ikke trengt å ha. Og jeg gjør jo det jeg kan for å unngå å få dem, og håpe gjennom bøkene og det jeg snakker om, og hjelpe andre til også å unngå å få dem da. Typ, altså, da snakker vi om alt mulig, fordi at sånn som det er nå, de sykdommene som preger oss, det er inflammasjonsbaserte sykdommer på grunn av en lavgradig kronisk betennelse i kroppen, som kommer av dårlige celler, ikke sant? Sånn som også Pimplotion snakker om, altså dårlige mitokondrier, dårlige celler, som påvirker alle de ulike organene i kroppen, da, og ikke minst hjernen. Hjernen er jo selvfølgelig mest avhengig av oppegående celler, ikke sant? Står jo for 20-25% av energiforbruket i cellene. Og når du har en slik kronisk betennelse i kroppen, så går det ut på alle organer, og inkludert type demens, kreft, hjertesykdom, nyresvikt, Parkinson, omtrent alt hva det er av sykdommer, som nå er vanlig i vårt samfunn, men som ikke er vanlig i historisk sett. Da. Ikke sant? Det er jo på diabetes, høyt blodtrykk, så vi lever oss syke da. Og der er det jo de rådene som er i pulskuren, ikke sant? Dette med å spise ekte mat, som du hadde jo han tulleken her forleden, det er nok kanskje en av de virkelig store. Det med å spise, unngå ultraprosessert mat, det med å bevege seg nok, trene nok, ikke for mye, ikke for lite heller, finne en sånn sweet spotten der, sove godt nok, minimere alkohol da, til få ganger i året, unngå å snuse, røyke disse tingene, så har du gjort ganske mye da, for å unngå å få de sykdommene som vi sliter med. Da. Og det, for min del, altså, mange er jo også sånn, like sure som de er på selvhjelp, så er de på helseoptimalisering. Det er jo nesten like utskjelt, ikke sant? Og hver gang du ser noen, hvis du ser i kommentarfeltet etter en eller annen type reportasje på det, så ser du folk som er så forbanna, og liksom, hvorfor i verden skal de bruke tid på det? Vi må leve livet og kose oss, på en måte. Hvem er det siktet til da? Altså, er det da type legestand, akademiker, eller er det sånn folk som har et eller annet? Jeg tror det er vanlige folk som blir provoserte da, ikke sant, over at disse på en måte skal leve bedre. Men det som jeg er opptatt av er ikke helseoptimalisering, men helsenormalisering. At de skal gjøre nok, og det er ikke så mye til å få en type normal helse som gir deg en liten sjanse for å få disse sykdommene. Da. Det skal det ikke så mye til for, men for å få de kanskje si 5 ekstra årene som kanskje Pimplotion og andre jakter på, da må du gå all in. Da må du være like opptatt av det som du er av podden din, og jeg er av fotografi og reise og seile og så videre. Da må det være hobbyen din for at du skal få inn de. Men hvis du bruker 5 timer hver dag da, gjennom hele livet på å leve 3 år ekstra, da går jo ikke det regnestykket opp heller. Så at jeg tenker at for en helsenormalisering så bør du gjøre ting kanskje en time om dagen da, som gir deg kanskje 20 år lenger liv. Vi hadde jo en kronikk, jeg og Anette Dragland og Gunnil Melleby rett før helgen, om dette her. Dette at helsevesenet, vi venter til folk blir syke før vi behandler dem. Ja. Det er der penger ligger, det er det vi holder på med. Og hvis vi hadde klart å formidle, da, sånn som i den kronikken, så er det jo en amerikansk undersøkelse på 700 000 krigsveteraner som viser at hvis du gjør de 8 grepene, som i prinsipp er akkurat de samme grepene som er i pulskuren, hvis du gjør de fra du er 40 år, så lever du 24 år lengre for menn, og 21 år lengre for kvinner. Og de grepene er ikke noe ekstreme. Og enda bedre, hvis du starter med de fra du er 60, så lever du noe sånn som 16 år lenger. Du har enda mer å hente jo senere du starter da. Tvert imot det man kanskje får, det som vi leger tradisjonelt har sagt, er liksom når du er 70, så da kan du bare gjøre som du vil, bare spise kake og sette deg i sofaen og kose deg, liksom. Det er ikke så mye mer å hente. Ja. Det stemmer altså ikke. Det er enda mer å hente da. Men det er ikke grep som skal ta så lang tid av livet ditt, da, og som skal gjøre at du får en god sjanse til å leve 24 år ekstra. Da.
Men hva är det med detta här? För jag syns att Peter Tia säger bra när han sånt hälsa 2.0 är den här vi behandlar dig efter du har blivit sjuk eller skadad dig, men hälsa 3.0 hans ögon är ju då det nästa steget inför medicin, hur man förebygga. Ja. Du nämnde jag bara sånt att det är inte där pengar ligger. Är det samma som vi har diskuterat med fasting på många år sedan podcasten här att varför är liksom inte något mer styr eller som snacking runt det eller som kutta lite ikke spise intenst hele tiden. Det fordi det ikke mulig å tjene penger på det. Ja, det ikke noe penger i å faste, ikke sant? Det sist så snakket om det med sol også, det ikke noe penger i å finne skygge, ikke sant? Ja. Det ikke noe penger i en som hviler og sover godt. Den, bruker jo, den tar jo 2 timer bort, kanskje, da, fra som den kunne brukt på et eller annet som noen tjente penger på. Men melatonin, det kan du selge. Ja, jeg vet ikke om det er så effektivt, det diskuteres vel, men det kan man jo selge, men det ikke det jævlig vanlig, spesielt i USA for å... Men jeg tror det bedre å framkalle den melatoninen selv, da. Med å ha for eksempel blue blocking glasses på kvelden og senke lyset og sånt. Så melatonin ser vi jo er viktigere, ikke bare for å sovne, men for de prosessene som skjer når vi sover, så er melatonin viktig. For de prosessene da. For det mye som skjer når vi sover, som ikke ser på dagen av reparasjon og så videre da. Så, og så det er det med, altså det er veldig tydelig, ja, det er lett å telle da, og det er en umiddelbart, så hvis du blir syk, så tjener jeg tjener jo pengene mine på syke folk, ikke sant? Jeg tjener jo pengene mine på å dra på en legevakt, og så kommer det syke folk på rekke og rad, og så kommer pengene inn på min konto, og mye, mye mer enn en boksalg, for eksempel, ikke sant? Ja. Sånn det er jo en sånn valg jeg hele tiden må gjøre, skal jeg tjene mindre penger på å selge bøker, eller skal jeg gjøre det trygge, gode, gamle valget med å dra på, ta meg noen legevakter og tjene mer da, på syke folk da. Fordi pengene kommer jo, det er veldig tydelig, det er regnbart, de kommer, du gir dem en medisin som forventet da, og så er det regnskapet lett å holde styr på. Men når det gjelder forebyggende helse, så viser jo en svær undersøkelse at return of investment er 14 ganger. Så for hver krone investert i forebyggende helse, så får du 14 kroner tilbake. Hvordan ser det regnskapet ut? Nei, akkurat hvordan det er, jeg tror det er 2900 studier som var undersøkt da, av det jeg kan huske. Altså 14 kroner for hver spart, krone, for hver krone du har investert i forebyggende helse, så sparer du 14 kroner da. Typ staten, ja. Skattepenger. Og det som er problemet med det selvfølgelig, er at hvem er det som sparer på de pengene? Er det deg? Er det politikeren? Ikke sant? Er det til og med sånn at hvis du setter inn den innsatsen her nå, er det kanskje neste regjering som vil få nytte av det, ikke sant? For at det ligger frem i tid, det er mer ullent. Mens syke folk, det er lett. Operasjonen koster så mye, ikke sant? Og hele helsevesenet drives jo av takster, at de på sykehuset gjør visse takster på syke folk. Hvis jeg nå skulle bestemme meg for, nei, nå vil jeg jobbe som forebyggende lege, hvor skal jeg søke til en da? Jeg vet ikke om noen jobber. Alle jobbene våre, alt er giret inn på å vente til folk er syke, og så behandle dem da. Diagnostisere og sende videre til nye undersøkelser og så videre. Og så vet vi jo da at de, for eksempel da, fra den undersøkelse som vi viste til den kronikken da, på NRK Ytring, de som lever 24 år lengre er jo mindre syke. Så som Peter Attia med det 2.0 og 3.0 medisin beskriver veldig godt, er at det som vi gjør i medisin 2.0 er å holde dem i livet lengre, men de er sykere. Og mens de da er syke, så må de forbruke daglige medisiner, som mange har mye å tjene på. Da. Hvis vi holder dem friske, og de tingene som holder folk friske, problemet er at det er gratis. Det koster ikke noe. Det koster ikke noe å bevege seg og gå en tur. Det koster ikke noe å sove godt. Det koster ikke noe å ta en powernap på et formiddagen, som er supereffektivt. Det koster ikke noe å drikke vann. Det koster ikke noe å spise egg og bønner i stedet for ultraprosessert mat, ikke sant? Og pusseteknikker, meditasjon, alt dette her kan være gratis da. Du kan jo selvfølgelig betale for en app og så videre, men det at ikke det har dette kommersielle trykket bak deg, det gjør at det oppmerksomheten vår fanges jo av de som vil ha den, ikke sant? Og det står ikke, folk står i kø for å få en flik av oppmerksomheten vår hele tiden, for å selge oss noe eller få oss til å gjøre noe da. Sånn at disse sunne grepene som gjør at vi kan leve 24 år lengre er jo
har jo en sterk motstand da, fra de som lever av å gi oss mat, da, som for eksempel i den podcasten med Tulleken, ultraprosessert mat som gjør oss syke, da, som skaper betennelse i tarmsystemet vårt. Tarmsystemet vårt er jo utrolig sårbart, ikke sant? Og 70% av immunforsvaret vårt er organisert langs tarmen og magesekk og så videre, for det er der krigen står. Det er altså en celle og et lite slimlag avstand fra avføringsinnhold og inn til blodbanen, og de systemene som holder dette tett, de skades lett, for eksempel av ultraprosessert mat, og fører til at en del stoffer vi ikke har lyst til å ha i blodbanen er der, og dermed så må kroppen kjempe mot det da, som skaper denne betennelsen i kroppen, og som vi kan måle på pulsklokkene. Så etter visse typer mat, for eksempel har jeg spist sånn daimkake og bløtkake som jeg gjorde her om dagen, så har jeg stresset til langt ut på natta. Jeg spiste chili her en dag, stress hele natta, totalt hele natta. Ja, fordi du reagerer på chili? Eller? Jeg reagerer på chili, men det gjør mange andre også, men jeg reagerer nok ekstra mye på det. Ja. Og det ville jeg aldri visst om uten pulsklokkene. Da ville jeg ikke tenkt på det, at det var en mulighet. Liksom, at, og det trenger ikke være så mye en gang at jeg kjenner det, at jeg liksom opplever det som krydder av spicy food, liksom. Tenker du da sånn at du får lyst til å spise mer chili for å se om du kan herdes på det? Eller tenker du at det er noe med... Nei, jeg blir så dårlig av det. Jeg blir så syk av det at det er liksom å ha vært på fylla. Kjennes du til dagen etter, du har sovet dårlig, du er uopplagt. Jeg er blitt avhengig av å være opplagt da. Ja. Sånn at jeg gjør det jeg kan for å være opplagt, fordi at det er så travle dager også. Men jeg vil nok ikke ta sjansen på å prøve det. Jeg tror nok det er en irritasjonstilstand, da. Mer enn at det er noe som på en måte kan bygge meg opp som type trening. Da. Det var gøy hvis du tok et sånn hormesis-prosjekt på, da. Se om du sånn mikrodoserer deg med chili, om det gjorde at ja. Litt sånn som, ja, litt forgifte deg bittelitt hver dag med chili. Ja. Det er jo interessant om det faktisk kunne... Ja, kanskje en annen vakker dag, så finner jeg krefter til det. Nei, jeg blir så bare sliten av det, at jeg må hente meg inn. Jeg må kanskje bruke 2 dager etterpå og konsentrere meg om å hente meg inn. Og det har jeg egentlig ikke tid til. Men er det liksom litt misforstått det her med... Jeg tenker ofte... vi snakker jo om at vi har jo sånn veldig individuell helse. Noen responderer jo godt på dette, noen trenger dette. Vi trenger forskjellige ting. Men det jeg ofte synes er så rart, og så er paradoks med at vi liker å sammenligne oss med andre dypt der nede et eller annet sted. Men det som jeg synes er rart er hvorfor ikke folk kopierer hverandre i større grad sånn autonomt, er det ene. Eller at man velger å gjøre det sånn, for eksempel hvis det er noen i din vennekrets eller noen som lever i liksom samme type livsstil, samme type livsfase som deg selv. Hva ville skjedd hvis du adapterte liksom deres regime fullstendig? Det vil si, typ, hva spiser de? Ofte trener de? Hva type trening gjør de? Og det er litt sånn, det jeg har hørt at de kompisene mine som har best helse, stabile liv, sover godt, ikke noe skadet, aldri syk, altså virkelig aldri syk. Det kommer en sånn covid på en måte da, et eller annet. Men, og det er sånn de får alltid, det er veldig vanlig altså folk som har litt ting på stell når det spesielt kommer til trening, helse eller sånn, så får du sånn, hva gjør du, og så kanskje de kommer med en eller annen sånn liten basic oppskrift, og så er det bare sånn at det er helt uinteressant å følge det. Vi trenger forskjellige ting og vi reagerer på forskjellige ting. Du på chili, jeg på tequila, koriander, men men hvis jeg hadde adaptert veldig mange som er på bra sted og har en bra helse sin livsstil, så tror jeg ville slått positivt ut hvis jeg var på dårlig sted utgangspunktet, tror jeg. Men det er jo folk som, og det vil jo sikkert de fleste oppleve, dette var jo noe av paradokset når jeg jobbet som lege da. Det er jo at de som lever sånn og er såpass friske og har det så bra på mange måter, de opplever jo heller ikke at de som ikke har det spør dem om råd. Nei. Det vil jeg ikke tenke at opplever nesten overhovedet. Sant? Det kommer nok mange dem og klager over sin situasjon, at de har blitt syke, at ikke forholdet fungerer, at ikke de får til det de vil. Jeg vil si rett. Men jeg tipper at prosentandelen der som spør dem om du får det til,
lærer meg dette her, den nok nærmere null. Det et sånt tvert imot, det sånn at det kan gjerne et spørsmål som du da, typ, når du sier det, så blir du ledd av, for at det så ekstremt, mm-hmm. for i deres verden så ekstremt. Mm. Og det ikke ja. Tenkelig på at de vil finne på å gjøre det samme en gang. Det er den der manglende nysgjerrigheten. Ja, men det, som, den mangler, men det også den jeg hadde da før, så jeg kan fortsatt skjønne det. Ja. For at jeg, før jeg da begynte å lese selvhjelpsbøker, så tenkte jeg at dette her var tilfeldig, dette her var litt, lå i mitt lodd, da, at det var bare sånn det var. Jeg var en sånn person som disse tingene hendte med. Mm. Så det har med den der fastlåste opplevelsen av hvem du er, da, ikke sant? Og den jobben det er å gå fra å være den du er til den du kan bli. Og det er en fokusert jobb som koster masse krefter. Det koster at du må snu på noen forestillinger som du trodde var sanne, ikke sant? Og den jobben er ikke de her villige til å ta. Fordi at hadde de vært villige til det, så hadde de gjort det før. Så det er de som står igjen og ikke vil ta den, som fortsatt står og spinner, ikke kommer seg av gårde, og ikke spør om råd da, fra de som har fått det til. Sånn at... Så det overrasker meg ikke lenger, men som lege de første årene så overrasket det meg. Fordi at de kom jo for å spørre om råd, om de mestret ikke livet, de hadde problemer på mange fronter gjerne. Mm. Og når du da kom med de rådene som er åpenbare, og som enhver selvhjelpsbok vil fortelle deg om, så ble de bare sinte og sure på meg. Ikke sant? Sånn som jeg sa vel sist her, at når du... Jeg følte meg dårlig, men nå som du sier at jeg kunne ha gjort noe med det, så føler jeg meg virkelig dårlig. Mm. Takk skal du ha. Og denne manglende ønske om å få råd og lytte til råd, den overrasket meg da en del år, men nå er det blitt så vant til det. Sånn at du må, sånn at, og det er jo de i hovedsak som ler av selvhjelpsbøker, at det går an å endre deg selv, å ta kontroll over deg selv på en annen måte. Det er jo de da, som ler mest av det, som sannsynligvis aldri har lest en, og som griper til floskler som at ja, det er bare å tenke positivt. Jeg har ikke vært borte en selvhjelpsbok av de 500 kanskje jeg har lest, som sier det er bare å tenke positivt. Mm. Men det er floskler som går igjen, liksom, ja, bare tenk positivt, så går alt over. Jeg har ikke, de må gjerne fortelle meg hvilken bok det er, for jeg har ikke vært borte en. Selv om jeg har lest 500 bøker, liksom. Ja. Så det er en jobb å gjøre, da. Og klare å sette deg i den posisjonen som gjør at du får ting til å skje, det som du ønsker, da. Men tilbake til den kronikken som du skrev med Anette og hun... Gunhild Melby. Ja. Hva er problemet med det norske helsevesenet? Altså, går det an å gjøre begge deler av at vi har det vi har, men styrke forebyggingssiden, eller hva? Vil ikke systemet? Det må jo være en overgang hvor man tar mer konsekvensen av at de riktige livsstilsgrepene, at det skal være lettere for folk å gjennomføre de, og ikke minst bare å gjøre dem klar over at det er sånn. For jeg tror at jeg tror folk flest vet ikke om at det er 24 år å hente på å leve smartere, og jeg tror heller ikke at 80% av legene er klar over det. Vi er ikke utdannet i det, vi er utdannet i å identifisere og forstå sykdommer, og så finne ut hvilken behandling skal de sykdommene ha. Vi er ikke utdannet til å skape helse, vi er utdannet for å reparere sykdom, og det er to ganske forskjellige ting da. Mm. Og det blir liksom om altså det er ikke uten grunn at du har en utdannelse for bilmekanikere og en utdannelse for de som lager bilene. Det er ikke den samme jobben å skape en bil som å reparere en bil. På samme måte er det ikke den samme jobben å skape helse og reparere helse. Sånn at vi må lære mer da, vi må sette i gang og strukturere folk. Jeg får masse meldinger for eksempel av fysioterapeuter, ulike typer terapeuter som frustrerer seg over at de kommer ikke til, de får ikke gjort den jobben de vet er viktig med forebyggende helse. Sånn at, og de sitter jo på den kunnskapen, så at, det burde ikke være vanskelig å få til. Men jeg håper at noe av det skjer jo når vi da gjennom kronikken kan fortelle ham, ok, på disse grepene. Vi trodde jo også som leger da, for 15-20 år siden, at hvis du gjorde alt riktig livsstilsmessig, og anstrengte deg for det, så levde du kanskje 2-3 år lenger.
Men hva var vitsen med å bruke 2-3 år lenger, sove litt kortere og så videre, trene? For det tok jo gjerne kanskje 5 år da, ikke sant? Sånn at du skulle leve 2-3 år lenger, så det regnestykket gikk jo ikke opp. Men nå ser vi at det er et helt annet regnestykke da, med mange flere friske leveår å hente da. Sånn som Peter Attia sier i den boka hans Outlive, som du refererte til, om at vi går fra medisin 2.0, og medisin 2.0 er fokusert på at helsevesenet har ansvaret, vi venter til folk er syke, vi bruker masse penger på å reparere dem, mens medisin 3.0, som er den eneste bærekraftige veien fremover, det er at folk må ta mer hensyn og ansvar for egen helse selv, og det må være forebyggende og da mest mulig disse naturlige grepene da, med søvn og så videre, som han også peker på. Men skal man insentiveres til å gjøre dette her, eller skal man tvinges til å gjøre dette her? Altså, hva, for det er jo ja, noe i oss. Ja, det blir jo et vanskelig spørsmål. Det måtte jo være insentiv for det da. Så ja, det kan du si. Godt spørsmål. Hvem skal sørge for det? Det må først og fremst være en egen interesse da, at du ønsker selv å være frisk så lenge som mulig. Det er jo folk selv, individet selv, som har mest å tjene på det. Mm. At de faktisk får levd lenger og ikke være begrenset av sykdom i samme grad. Da. Om det sånn økonomisk sett skulle være noe å hente på det, det vet jeg ikke. Men selvfølgelig, det burde jo ikke sant, være momsfritt på sunne ting og så videre. Da. Mer skatt på usunne ting og... Men burde det vært et litt mer ærlig ordskifte da, at det har jo alltid vært sånn at hvis du blir syk eller at du havner i ulykken, så er det jo, som vi var inne på i sted, altså det er jo ikke det, din egen feil. Ja. Men altså, ta ansvar, altså hvis da, la oss si, det er en del av legeutdanningen å påpeke at det her har, du har ikke gjort jobben din, du må ta ansvar at du har havnet i den situasjonen du er i. Du må sørge for cellene dine, du må sørge for at cellene dine, den jobben kan bare du gjøre, vi kan ikke gjøre den for deg. For den skjer ved å sove godt og bevege deg, med å spise riktig mat og drikke minimalt med alkohol. Og da gjør du cellene dine tjenestene, og den jobben kan ikke vi gjøre som leger. Den er du nødt til å gjøre selv, ikke sant? Og hvis ikke du gjør den selv, og har disse dårlige cellene, så vil du få en rekke sykdommer i mange ulike organer som baller på seg, og som både gjør nedsetter livskvaliteten din og livslengden din. Da. Og den sannheten har jo leger og helsevesenet av velmenende liksom, sagt til folk, da, at her har du ikke noe ansvar. Og det har jo den positive siden kanskje, at de da i øyeblikket føler at det er ok, men så deilig at jeg ikke har ansvar for det, men det eller skylden for det, men det fører også til at de mister den makten over å bli bedre. Da. For disse grepene er jo ikke bare noe som unngår at du blir syk. Hvis du har blitt syk og innfører de grepene, så øker jo sjansen for at du blir frisk igjen. For det er jo ikke sånn at du... For jeg hører mange som har fått diabetes og høyt blodtrykk og sånt, så sier legen at nå skal du lære deg å leve med det. Og så sier de at nei, men jeg vil ikke det, jeg vil bli frisk. Så, ja, så får du jo til det. Ikke sant? Sånn at, og dermed så bedrer du cellene og unngår å få disse sykdommene. Så selv etter at du er blitt syk av disse livsstilssykdommene, så kan du bli frisk eller minimere dem. Da. Så, men det blir vanskeligere når befolkningen har inntrykk av at helsa mi ikke har noe sammenheng med min livsstil. Ja. I hvert fall når vi får det budskapet ut, sånn at folk vet det, så blir det jo lettere for en lege å ta opp den tråden da, i en konsultasjon. Da. Mm. Så, og heldigvis, altså, det er ikke, jeg skulle ønske at det er jeg som har funnet dette her, men det er ikke det. Det er bare de fremste folka i verden på disse områdene som sier at rundt 80% av de sykdommene vi sliter med i dag, er relatert til livsstil, inflammasjon og metabolsk ubalanse. Mm. Sånn at jeg på en måte bare forteller om det som nå er en etablert fakta, eller hva man skal si, men som dessverre 80% virker som for meg, da, helsevesenet ikke har fått med seg. Da. Jeg fikk liksom inntrykk altså, på at du var på debatten for noen uker siden, og da var det også snakk om, da kom et begrep opp som
som utelukket dere snakket om pulsklokker, hvor nøyaktig disse klokkene, hva konsekvensene av å bruke de over tid, og da var det liksom et argument i den som sa, for de som har helseangst, så gjør disse klokkene her angsten veldig mye verre. Og det er, når man har, et sett med muligheter, ny teknologi, og dette er jo en del av sånn forebyggingspraten vi har her nå, så er det sånn, hvor mye skal denne angsten, og hvor mye skal regjerende sykdommer få lov til å diktere hva, hvilke muligheter og hva som faktisk går an å fikse. For eksempel, sånn, okay, hvis man bare går og toucher inn problemet, så gir det helseangst. Da kan man ikke snakke om noe annet enn behandling. Så man kan jo ikke la være å anbefale å bruke... Altså, pulsklokkene, altså det som er greia da med pulsklokkene, det er jo at hjerterytmen klarer å avsløre mye mer om organismens tilstand enn det vi kunne drømme om som leger da. Altså, og da snakker jeg om heart rate variability, ikke pulstall i seg selv, men det at hjerterytmen klarer å avsløre, er vi i hvilemodus eller er vi i stressmodus? Er vi i hvilemodus, så vil pulsen gå opp på innpust, da er det mer oksygen i lungene, og så vil pulsen gå ned på utpust. Så er denne variasjonen her som er så viktig. Hvis vi er stresset, så vil pulsen slå likt, uansett som en klokke. Og så er det en sånn glidende skala her, men det klarer da pulsklokkene å fange opp, og klarer å være en slags fartsmåler for intensiteten i systemet vårt, og den vil jo påvirkes av mye rart, men i hvert fall så vil du få et slags svar på hvilken stressbelastning kroppen din er utsatt for da, i øyeblikket, og selvfølgelig siden klokken er på døgnet rundt, oppsamlet gjennom dagen. Og dermed så har du et verktøy for å klare å vurdere stressnivået ditt. Da. Og det er klart at de som har et høyt stressnivå, de vil jo få det svaret. Da. Og de vil jo gjerne bli stresset over det. Men det er jo en realitetsorientering, og da tenker jeg at det er mye bedre av, sånn som det er ofte psykologene sier, at da skal du bare legge bort klokka, sier de da. Men jeg tenker at da må det være mye bedre å ta dette her som et eksempel de kan ta tak i. Mm. At ok, du blir stresset av dette her. Min erfaring er at hvis du blir stresset av det, så er det også mange andre ting du blir stresset av. Det er bare et mønster, det er enda en ting, du blir stresset av 100 andre ting, men også at du har høyt stress på pulsklokkene. Og så har du i hvert fall en mulighet til å si, ok, men la oss prøve oss å se hvordan kan vi klare å redusere det stresset du føler her, og kan vi klare å bruke dette her konstruktivt da, i stedet for bare jeg håper å være litt sånn strussaktig og bare stikke hodet i sanden og legge det bort liksom. Og hvor mye skal man da anbefale eller fraråde folk i det hele tatt å bruke pulsklokker ut fra at en viss prosentandel, som jeg vil anslå kanskje er 10% da, som kanskje ikke vil ha nytte av pulsklokkene eller til og med føle seg verre av det kan sikkert være. Skal liksom de 90% andre ikke bli rådet til å teste det ut på en måte? Tror du det råder en litt sånn stemning at man skal kunne altså alle sånne ting som disse pulsklokkene blir stressmomenter og at det så krever en viss egen innsats i dette her. Mm. Er det et sånn indre ønske om at alle disse moderne sykdom, spiseforstyrrelser, angst, depresjon, at vi det dras mot at hvis vi bare, at man har lyst til å prate seg ut av det der, med nok prat og riktig psykolog, og nok snakk og nok, nok traumeterapi, eller nok terapi og nok kommunikasjon, så kommer man seg ut av dette her, uten den voldsomme egeninnsatsen. Er det noe der? Ja, jeg synes jo det er en mye større innsats da. Men det er et eller annet med at det ubehaget som vi føler når stressbalansen er dårlig, vi har lite overskudd, hjernetåke, vi er trøtte, søvnige, vi orker ikke så mye, og vi får symptomer i ulike organer da. Selv om de plagene lar seg formulere i ord, så er det ikke nødvendigvis sånn at ord er løsningen på det da. For ofte så ligger rotårsaken i dette, ligger da denne ubalansen i stresset.
Og hvis du da for eksempel som mange opplever de kan kutte melbasert mat og sukker og så videre, så blir det lettere. Hvis de begynner å trene og få bedre kondisjon og dermed bedre celler, så letter de symptomene som de kunne forklare, men så blir de borte da, ikke sant? Mm. Heller ha trening da og god søvn enn å prate seg gjennom det. Det er helt det er sikkert mye som lar seg løse med ord også. Det er ikke at jeg sier at all psykologi det er sånn, det er en veldig god bok som heter The Inflamed Mind av Edward Bulmer og som også på samme måte som jeg anbefaler at ok, prøv også å få orden på fysiologien din først og så ser du hva som står igjen for du vil få ganske god orden på fysiologien din kanskje på 3-4 måneder og så ser du etter det ok, nå har du fått bedre heart rate variability, du sover bedre du har fått opp kondisjonen ditt. Ok, så ser du, nei, men det problemet er der fortsatt. Og de problemene dette gjelder, det er ofte de diffuse, for at ofte så spør de, kan jeg spørre deg en som deprimert, ikke sant? Så kan de si at jo, ja, men jeg ble utsatt for overgrep, og jeg hadde den og den oppveksten, ikke sant? Eller vi skiltes en traumatisk skilsmisse, ja, men da har du en god grunn på en måte for de tankene. Da er det en normal reaksjon. Det er ikke sykdom, det er en normal reaksjon på en uheldig omstendighet. Da. Mm. Men veldig ofte når du spør pasientene hvorfor føler du at du har det så dårlig, nei, de klarer ikke å forklare det. Og da er sjansen stor for at dette dreier seg om denne stressbalansen, de dårlige cellene som gjør at også hjernecellene underpresterer. Da. Og spesielt de kan ha veldig god effekt bare av å ja, komme seg for å være ute i naturen, ja, sånne ting. Mm. Og da var det, men liksom, tilbake til pulsklokken og den debatten her, da, så var det så kritikken at klokken er nøyaktig, og det kan være misvisende, og det kan være skadelig, men er det et sånn typisk eksempel hele den debattrunden der, og det du står overfor, at det er veldig mye sånn teoretikere står mot praktikere her? Ja, det er mye teoretikere, og det som imponerer meg er jo at de stiller opp, for at de vet jo ikke noe om det jeg holder på med. De har sjelden lest pulskuren, de har ikke satt seg inn i og jeg snakker hovedsakelig om Garmin, Oura og Whoop. Det er, altså, jeg har testet ut flere andre pulslokker også, og det er ikke noe at alle pulslokker kan brukes. Mm. Det er noen på en måte som jeg kan gå god for, og det har ikke de gjerne prøvd. Det er på en måte bra for meg, for at hvis de hadde prøvd det, så hadde de jo funnet ut at det fungerte bra, og da hadde de ikke ville stille opp mot meg i debatten, sånn at jeg får fortalt om mine ting. Så det er jeg bare glad for. All sånn kritikk er jo en lissepassning til meg, ikke sant? Hvor jeg kan få lov til å fortelle om mine ting. Men i hvert fall så er jo pulsklokkene, og jeg tester jo med parallelt med en sånn brystfestet EKG-måler i perioder, og da ser jeg at de er mer enn bra nok. Og grunnen til at pulskuren er på bestsellerlistene på 57. uka på rad, ikke sant? Det er jo helt sykt, det er jo at det fungerer, at rådene i boka fungerer, disse livsstilsgrepene, og at klokkene fungerer, og da er det da spesielt Garmin-klokkene, fungerer i veiledningen av det. Både når det gjelder kuldebad, når det gjelder trening og kondisjon og alt dette her, så kan du styre mye mer. Du kan ikke styre like nøyaktig som du kan kjøre GPS og finne ut akkurat det krysset, ikke sant, og så videre. Men det er en ekstrem stor forskjell i forhold til at du ikke vet noen ting og er helt i blinde, da. Og det kan godt hende at de blir mer og mer nøyaktige med årene. Og så får jo de som vil, da, de kan få jo vente på det, da. For de venter i 5 år eller 10 år til de blir enda mer nøyaktige. Mm. Det får være opp til dem. Hva er denne vegringen med akademikere spesielt, også som du møtte i debatten, og leger som jeg kjefter på, jeg synes jeg har blitt mye bedre, jeg møter jo flere og flere leger som ikke bare er teoretikere, eller som hviler seg på denne utdannelsen sin, akkurat som de har lastet ned alle ideene og tankene sine fra pensummet, og det de skal si som leger, så er det er mer sånn trend, i hvert fall at de møter at det er en blanding av både teoretikere og praktikere, men det er sånn noe som holder igjen den her nysgjerrighetsbiten, det der med å faktisk være, blande disse to teoretikere-praktikere aspektene inn i virket sitt, virker som å være sånn helt utenkelig, bare sånn fordi du snakket med i debatten at man skal helt tatt, alt handler om
dokumentasjon og studier da. Mm. Ja, for mange så handler jo alt om dokumentasjon og studier, og det store problemet, det jo mange problemer med det. Men det største problemet jo at et studie av 120 personer da, som gir deg da et eller annet visst gjennomsnitt på hvor bra dette her fungerer, ikke sier noe om hvordan det fungerer på deg. Mm. Og disse pulsklokkene, det som så bra med dem, jo til å vise hvordan det du reagerer på en eller annen ting. Hvordan reagerer du på alkohol, hvordan reagerer du på chili, på kulle, på trening, ikke sant? Sånn at du kan individualisere. Og det kan være ting som ikke ville vise seg i forskning, men det viser seg umiddelbart, as we speak, liksom, på deg selv. Da. Mm. Og det har en mye større verdi. Sånn at det, også i medisin 3.0, som Peter Attia snakker om, så er det også en individualisering av medisin, en retning mot det som du trenger. Da. Og da trenger man jo måleverktøy for å finne ut dine tilstand. Og ikke minst er jo mye forskning er jo preget av, interesser, ikke sant? Mye forskning er jo sponset av matindustri, for eksempel, da, fra legemiddelfirma. Og det er jo sånn som Pim Lawson snakket om på en podcast tidligere her, om at du har jo tidligere redaktør i Lancet, da, som kanskje det mest prestisjefylte tidsskriftet, at halvparten av all forskning på en måte er dårlig. Mm. Så det er mye, altså. Ja. Tenk på. Hvor hvilken status forskning og studier har bare i mediene? At man i mediene, ikke sant? Absolutt, for det er jo sånn at i hver, gudene vet hvor mange avisartikler det har vært om pulskuren de siste årene. Det har vært ekstremt, det har vært i alle major, i Dagsrevyen og magasinet og overalt. Og da klarer de alltid å hoste opp en forsker, da. Og da er det en forsker de vil ha tak i. Ja. Hvilken forsker vet vi som kan om dette her? Og de sitter jo ikke med den kliniske erfaringen gjerne, da. Nei. Ikke sant? Som vi sitter som leger. Vi som leger lurer på hvordan er det jeg kan gjøre deg som individ bedre, og en forsker lurer jo på hvordan ser dette ut i samfunnet, på et samfunnsnivå. Da. Mm. Så at, det er litt to forskjellige ting vi leter etter også. Den forskeren, hvis jeg bare ser så døft, er sånn forskeren som skal være sånn faktasjekker. Mm. Så da skal vi se litt på dette her da. Mm. Funker 4x4 trening? Hvilke studier har vi på dette? Det er nesten som du kunne tatt noe sånn på sånn helt opplagt ting. Mm. Hvordan skal du kunne vise til forskning at dette faktisk fungerer? Da? Altså, ikke sant? Og det han pekte på var forskning på Parkinson-pasienter. Og det er en veldig snever, spesiell gruppe. Og så spørs det hva som er målet da. Er målet at du skal få best mulig kondisjon, ja, men da kan det godt hende at det 4x4. Er målet at du skal leve lengst mulig og være frisk. Når jeg spør en 95-åring som klarer seg hjemme fortsatt, så har de sjelden løpt 4x4, for å si det mildt. Mm. De har jo sjelden trent i det hele tatt. Når du går inn på de blue zones i verden, da, til Dan Buettner, så har jo ikke de trent, de har beveget seg naturlig. Og likevel så står den forskeren der og sier liksom, som en bombastisk fakta at alt annet enn 4x4 er bortkastet tid. Mm. Og da selvfølgelig så har han jo diskvalifisert seg, ikke sant, fra hele debatten. Og jeg må også si han Henrik Jacobsen som sier at nei, vi finner ikke noe ut på HRV. Og så viser han til et studie som han har gjort, for eksempel. Og den studien kunne jeg jo fortalt han omtrent med en gang at dette her klarer du ikke å finne noe ut av. Mm. Fordi at han har valgt, tror du, 120 fibromyalgi-pasienter som i løpet av 2 uker, en kort periode, skulle ha meditasjon og pustøvelser for å bedre HRV, og så målte de HRV 2 ganger i løpet av dagen, ikke sant? Det kan være preget av at de har spist frokost, har de trent eller hva som helst annet de har gjort, ikke sant? Det er i 2 uker. Og da har du gjort det veldig vanskelig for deg selv, sånn at det at ikke du finner ut noe om HRV, altså heart rate variability på den studien, gjør ikke overhovedet at du kan slå i bordet og si at HRV ikke er et relevant tall i forhold til helse. Mm. Sånn at det er mye sånn, det vil jeg kalle dårlig forskning. Da er du set up for failure, altså, når du designer en sånn studie. Det sånn går jo en klassisk absence of evidence-fella. Ja, ja. Og det er jo sånn at jeg har jo på pulskuren.no så har jeg en blogg
og med, hvor jeg svarer på spørsmål. Jeg er jo tre andre pulsleger da. Svarer på spørsmål, og da er det alltid et eller annet å finne. Senest nå nylig så var det en som spurte om etter blodoverføring, så så hun veldig, nei, blodgivning, så så hun et høyt stress. Og så er det bare å google liksom, blood donor, heart rate variability, da har du funnet på det, som viser det samme. Og det kommer jo selvfølgelig av at det, rett etterpå så har du jo tappet kanskje 400 milliliter, ikke sant? Du har et mindre volym, du går opp i puls og stress, og så har du jo mindre røde blodceller da, en liten periode. Men sånn over tid så skal det jo faktisk være bedre å være blodgiver på måte for helsa da. Men det er i hvert fall interessant å si at okay, det er noen som har funnet ut det. Hvis det er et spørsmål om kreft, om omtrent hva som helst, så vil du se at det er funnet på heart rate variability, fordi at dette er et parameter som det er lett å få med i studier, ikke sant? Det er bare å måle pulsrytmen når de først har en svær studie. Det å ha med det som et tall er jo veldig lett da. Hvorfor er det ikke mer sånn åpenhet eller sånn at man ikke er litt mer agnostikere til de nye kunnskapene, at man en gang man går veldig sånn hardt i strupen for å avlive og mytifisere det nye, enn å si sånn, dette ser interessant ut, dette må vi jo finne ut mer av. Dette er veldig åpent til at dette kan være riktig, men kan også være feil. Veldig sjelden du ser den type inngangen på ja, nytt. Ja, ja. Og det er klart at de vil jo ikke bli invitert i debatten. Ikke sant? Nei, så de vil jo ha steile fronter mot hverandre. Og det blir jo bra TV det, og ikke minst så gjør det at jeg får lov til å komme. Ikke sant? Thor Heyerdahl snakket jo om at ble jo spurt om, han fikk jo masse kritikk da, at blir du ikke lei deg for det? Nei, han så på det som en talerstol. Altså jo, hvis han fikk kritikk, så ville folk høre hans mening, og da fikk han komme ut med den. Og hvis han ikke fikk kritikk, så var det ingen som var interessert da. Sånn at jeg ser på det at jeg stadig får... jeg har jo ikke møtt noen som har vært noe kritisk for eksempel til innholdet i pulsklokken. Det de er kritisk til, det er pulsklokkenes nøyaktighet som regel. Og dette med, det er tre ting som går igjen, pulsklokkenes nøyaktighet, at man blir stresset av å måle pulsen, og at kan vi ikke bare kjenne selv. Vi kjenner jo selv om vi er utvilt eller ikke, eller om vi er stresset eller ikke. Nei, vi gjør ikke det. Alle våre sanser er fra naturens side rettet utover mot ytre trusler, foredlet gjennom millioner av år fra før vi ble mennesker eller noe som lignet på mennesker på en måte. Så alle trusler kommet utenfra da, så vi har trengt syn og hørsel og lukt og smak og alt dette for å identifisere noe som truer helsa vår da. Og tvert imot har jo den sansen for vår egen indre tilstand, stressnivå, har jo trengt å undertrykkes for å ikke forstyrre for de sansene. Men det er det vi sliter med nå, og vi er elendige på å kjenne etter selv, ikke minst fordi at det blir jo som at du blir fartsblind, så at når du ligger liksom i 150 da, i timen, ikke sant, på autobanen, og så skal du bremse ned til 50, så føler du at du står stille. Og tenk å være så ekstremt. Altså, hvis du ligger i 120 og så bremser ned til 80, så synes du at det er ganske sakte. Ja. Ikke sant? Og motsatt, at vi er blitt litt fartsblinde da, på det, og det overrasker jo folk da, når de ser, overrasket meg også, når jeg begynte med disse pulsmålingene. Jeg begynte med en sånn EKG-måler i 2 år da, før jeg skjønte at de fantes i Garmin-klokkene. Så ble jeg jo superoverrasket over at det var så mye intensitet, men jeg hadde jo ikke tenkt at jeg kunne bli stresset av mat, av snus, av dårlig søvn, ikke sant? Av å spise sent på kvelden og så videre, og alkohol. Sånn at etter hvert som jeg klarte å begynne å rydde opp i det da, Så er jeg jo lettere for å finne balansen da. Men folk blir jo overrasket da, over at disse tingene stresser, og når de da klarer å få det ned, så ser de at de hadde et annet nivå av opplagthet og velvære enn det de hadde kjent på før. Sånn at det stresset de hadde hatt, jeg sammenligner ofte med at det er liksom som å kjøre i 150 tettbebygd strøk, at du dulter stadig borti noe og setter deg både deg selv og andre i fare. Da. Og samme er det, for et stresset menneske vil jo ikke bare få problemer selv, men den vil jo ofte stresse omgivelsene og påføre omgivelsene sine indirekte stress. Da. Ja.
Bare se på så mange av disse profilerte kjendisene så, som jobber seg ihjel, da. Og jo sånn typ har yrke hvor, eller et yrke hvor de skal stå foran mange mennesker, skal reise fryktelig mye. Se komikere som går på veggen og så bare... Og det kan være også mekanikere, håndverkere, altså i alle typer yrker. Da. Jeg husker Terje Toftenes, og så hadde hun en jævlig bra historie om sin kreftreise. Jeg vet ikke om du kjenner til han. Ja, ja. Han har vært der to ganger og fortalt veldig inngående, så jeg anbefaler episoden å hoppe tilbake i arkivet hvis du har lyst til å sjekke ut i. Og da snakker han også, han jobber jo da som TV-produsent, ikke sant? Høy tempo, og havna i den loopen nøyaktig som du beskriver nå, at han kjører 150 hele tiden, og så trives man litt med det, ikke sant? Man har en jobb man liker, ikke sant? Det er en gøy jobb, liksom. Det er mye stress der. Det er mailer, avtaler, reising og den type ting. Og det som fører med seg da, sover jo fryktelig lite, spiser bensinstasjonmat. Det var den ene ting jeg hadde bare sånn, jeg var innom benseren og kjøpte en pølse, og spiser dritt. Ser helt jævlig ut, ikke sant? Sitter mye i bil, sitter mye i stol, PC, redigerer. Og så bare er man i denne loopen her hele tiden, og da merker man ikke den der, enorme farten, og det samme med sånn type komikere som går på veggen og sånt, bare sånn kjøre full pupp, helt liksom kroppen sier stopp. Ja, ja. For det høres ut som en klisjé, jeg har aldri vært der, men jeg tror 100% på det. Ja, ja, ja. Ja, for du vet jo ikke hastigheten din, at du har ikke noen fartsmåler, ikke sant? Altså du dundrer på, ikke sant? Og jeg har jo perioder, absolutt levd sånn jeg, med i 120, for at jeg visste jo ikke, for at vi hadde jo lært om det sympatiske nervesystemet og stresset som fight, flight og freeze, og ettersom jeg aldri var redd, og i likhet med Toftenes lagde jeg dokumentarfilmer og reiste og hadde fotokurs her og der og krysset tidszoner og likte et par glass vin om dagen og så er det jo bare å ta noen kopper kaffe og bare klapp deg litt på kinna og kjør på liksom. Ja. Ikke sant? Og så har du mye å gå på, men på et eller annet tidspunkt så smeller det. For eksempel via en sykdom som han fikk, da, eller at du går på veggen, da, ikke sant? Som komiker kan gjøre, for at du har kanskje ikke beregnet inn hvor mye stress det kan være å ha et komishow. Da. Jeg ser jo at stresset for meg å ha foredrag, for eksempel, for liksom 100-200 folk, det er ganske betydelig, da. Ja, og mye større enn det jeg trodde. Selv om jeg, selv om jeg er ikke noe, jeg er ikke noe nervøs for det lenger. Jeg pleide jo å være dritredd for det, ikke sant? Men det er en belastning, da, ikke sant? Som koster deg krefter. Og når ikke du har det regnskapet på kreftene, da, hvor mye krefter du har, så begynner du hele tiden å låne krefter fra morgendagen. Da. Ja. Ikke sant? Altså det, sånn som her om dagen hadde foredrag for TV2. Det var dagen etter den chili-seansen. Da. Og da må jeg på en måte låne krefter av morgendagen. Jeg må, og hvis ikke jeg da passer på å hente de inn i morgen, så sliter jeg, ikke sant? Hvis jeg har flere sånne dager på rad. Da. Så du kan på en måte... Og disse fysiologiske kreftene, da, disse som er målbare på pulsklokkene, kan du si, de må du på en måte bruke en dag. Du kan ikke spare opp den god nattsøvn og bruke neste søndag, på en måte, når du trenger den. Du har det bare den dagen. Så enten så bruker du en viss dag de kreftene du sparte opp i løpet av natta, eller så henter du krefter fra kjelleren fra morgendagen, som du da må hente inn. Da. Og det er en svær studie, da, for dette går på hvile. For å være de mest produktive vi har i verden, da, de, ifølge Anders Eriksson, så hadde den svære Berlin-filharmoniker-studien, hvor den studerte de som var solister og de som var i orkestret, på en måte, så fant de ut mye som de oversatte til hvordan du skal få til ting. Da. Og da ser de at du klarer bare cirka 4 timer konsentrert arbeid om dagen. Og så det de var gode på, de som ble solistene, det de var gode også på, i tillegg til fokusert trening og øving, det var fokusert hvile. Så de var gode, de sov en time lenger enn de andre. De hadde også powernaps på formiddagen, og det var noe av nøkkelen til at de klarte det. Og det har de også da sett på Ingmar Bergman, på forfattere, på Charles Darwin, på Charles Dickens, på en rekke ulike folk, så ser de at den ideelle fokuserte arbeidsmengden i løpet av dagen, det er 4 timer. Gjerne brekt opp i sånn halvannen timers perioder, da. Og med nok hvile da, i mellomtiden. Og det er dette, den neste boka som jeg skriver nå, ikke sant, det er jo hvilekuren, altså det å skrive om
Altså, hvordan kan du hvile optimalt da? Ikke for å bli slapp, men for å få rett og slett både velvære og optimale prestasjoner. Da. Han, Thomas Myklebust er ute med boken. Ja, jeg holder på å lese den nå. Ja, han skal være gjest her om ikke så alt for lenge. Ja, ja. Så det blir spennende. Ja. Ja, det er spennende for at hvile, vi ser jo på Haaland for eksempel, da. Altså hvor viktig det er å, å fokusere på hvile. Og jeg tror at noe av grunnen til at dette blir fotballprat, jeg tror at noe av grunnen til at Jack Grealish ikke er så god for tiden, er at han ikke så flink på det. Men det du må, og det er hentet inn, det meste er hentet inn på trening, på hvordan skal du trene for det best mulig, og så er det hentet inn mye på mental trening, ikke sant? Det er hvordan skal du tenke for å bli best mulig. Der krigen nå står, er hvor flink er du på å hvile og restituere optimalt, da. Hva ligger du i hvile? Se TV-serier? Det gjelder hvile både i hodet, i hjertet på en måte, altså, og da snakker jeg litt sånn fysiologisk, altså i intensiteten, den kroppslige intensiteten, og i magen rett og slett, altså rent kostmessig, for at det har jo vært på kurs på sånne retriter hvor vi har spist dårlig mat, ikke sant, og så da nytter det ikke å puste seg ned, på en måte. Ja. Sånn at hvis maten er full av sukker og melbaserte ting da, for meg, så blir det stress. Så du må på en måte ha en slags helhetlig tilnærming til hvile. Da. Det er ikke bare det vi tenker på, at du må sove og være rolig i hodet. Du må også ha på en måte, du kan ikke være overtrent, du kan ikke ha spist for sent. Det er en del ting da, som skal til for at du både i hodet og kroppen skal oppnå reell hvile. Da. Mm. Det er et litt bredere prosjekt. Enn bare å slappe av på en måte. Ja. Så det gleder meg til å begynne på nå. Det begynner jeg egentlig på nå. Vi hadde vel tenkt å starte litt før, men vi hadde vel kanskje ikke tenkt at den pulskuren skulle oppmerksomheten rundt det skulle kanskje avta før, da. Men det er jo like mye hele veien som har stoppet litt for dette her med å få begynt på denne boka, da, ikke sant? Pluss dette er boka gitt ut på engelsk da, nå, ikke sant? Så pulskur da. Gitt ut på engelsk, og så skal den ut på Nederland, Polen, Sverige og Danmark. Det blir også spennende å se hva dette her tar videre. Så jeg føler jo at jeg er liksom inne i en sånn tornado som jeg ikke helt hvor kommer til å lande, eller om det kommer til å lande noen gang. Ja, jeg husker etter at du var her, så var det sånn, sa jeg til de jeg pleier å snakke med om sånne ting, at her kom det, jeg tror det kom til å smelle for for deg, jeg sa vel kanskje det er 2023 eller 2024 da, liksom det her, hvis det her brer seg ut i utlandet som det gjør i Norge. Mm. Så det er ikke at det er, liksom, det er et nytt felt, og jeg kjøper jo ideene og tankene og systemene rundt dette her veldig, så jeg har sånn tenkt at det her kommer til å smelle etter hvert da. Det er liksom min sånn feeling på det, og så var det veldig mange sånne der, men det var morsomt, jeg snakket med et management som sa sånn, ja, er det noe vi skal satse? Fordi de hadde snakket om det som du skulle være profil eller et eller annet sånt da. Mm. Jeg vet kanskje hvem du er. Jeg sa, nei, de var litt usikre på liksom, og så sa jeg bare sånn, hvis det ikke, det må jo signe han der nå. Altså det er liksom, dette er liksom rett før ting kan smelle da. Så kanskje ikke det skjer noe, men du kan få en enorm oppside hvis han får bli sånn en fag litterær stjerne der ute. Du vil jo bare ta den inn, og hvis det ikke funker, så funker det ikke. Men bare sånn der, hvor ofte er du har liksom en sånn type fagbok da, som måtte touche innom noe som faktisk ikke har sett så veldig mye av litteraturen på. Ja, det er fortsatt verdens eneste bok faktisk, som en guidebok til hvordan du bruker heart rate variability og wearables. Nettopp. Sånn at men så er det jo det imot da, ikke sant? At det er bare 3% av litteratur utgitt på engelsk som er oversatt. Ja. Og av de igjen så er det nesten ikke noe som er sakprosa. Sånn at en jeg kjenner da, som tror jeg har ganske god oversikt over det internasjonale markedet, sier at det er ingen norsk sakprosa-bok som har slått an i utlandet. Sånn at da har jeg i hvert fall oddsene mot meg på alle hold da. Ja. Absolutt. Men det tenker jeg, det er jo bare en spennende reise, en utfordring, og et eller annet jeg bare må begynne med, og som jeg liksom lærer meg, ok, hvordan fungerer England? Hvordan fungerer USA? Disse markedene, ikke sant? Så der begynner jeg liksom å
ut på et nytt kontinent mot det, hvordan funker det der? Så, så det tenker jeg en spennende utfordring det. Og det står jo og faller en del på meg, tenker jeg, for at potensialet i dette internasjonalt er like stort som i Norge. Dette er en helt ny ting som gjør at du kan få mye bedre helse, og at du selv kan ta kontroll over helsa di på en helt revolusjonerende måte. Da. Mm. Og den er jo selvfølgelig like stor i utlandet. Det gjelder bare å finne den måten at det blir gjort tilgjengelig for. Og for meg da, jeg er ikke ute etter å overbevise noen om noe. Folk må gjøre akkurat som de vil for min del. Men det som jeg på en måte ser litt som min oppgave da, er å gjøre det kjent at dette er mulig. Mm. At på denne måten kan du få bedre helse og slippe å bli syk på en måte. Og så får du heller velge å ikke gjøre det. Det er akkurat samme for meg. Jeg har helt andre ting jeg ønsker å holde på meg enn å bry meg om du gjør dette eller ikke på en måte. Jeg har mye annet å finne på enn dette her. Men det tenker jeg på en måte er et slags ansvar da, at jeg skal gjøre det jeg kan for at dette blir kjent i worldwide da. Men tilbake til bare den hvilebiten, kunne du sagt noe sånn generelt om hva er et minimum av daglig hvile, eller hva slags oppdagelser har du gjort? Jeg vil tenke at man bør prøve å være i hvilemodus et par timer om dagen, tenker jeg. Par timer? Altså da snakker 3-4 timer igjen? Det er mye da. Men da tenker jeg, altså, at, det kan gjelde sånn som, men det kommer også, men mange er det på jobben. Okay. Ja, for eksempel, så det er ikke gitt at det er for eksempel, så altså var det en artikkel etter debatten, så var det en artikkel i Aftenposten med han teknologijournalisten Bjørkeeng, som hadde brukt da både Garmin og Apple Watch et helt år. Okay. Og da fant han ut at han hadde vanligvis tenkt at jeg kan ikke skrive mer enn 8 timer om dagen. Det blir for mye. Mm. Men så han på Garmin klokka at ja, men jeg hviler jo. Jeg kan skrive i 12 timer. Det går helt fint. Ja. Ikke sant? Sånn at det er ikke sikkert, det er ikke sånn at nødvendigvis at jobb er stress og hjemme er hvile. Mm. Det kan være helt motsatt. Mm. Sånn at hvis du får til da 2 timer om dagen i målbart hvilemodus, så tenker jeg at det er optimalt da. Det er ikke alltid jeg klarer det, altså. Men jeg ser at når jeg klarer det, så har jeg organisert meg sånn at jeg får det til. Og hvile for meg, for eksempel, det kan være å lese en bok. Sånn at det trenger ikke å være å ligge og meditere og puste og styre noe voldsomt med det. Det enkleste kanskje er å lese en bok, da. Men det er en aktiv... Du må liksom... legge til rette for det. Du må planlegge hvile. Du må legge det inn som en vane, som en rutine. At du kan ikke jobbe på og laste på belastninger og tenke at det går bra. Men så litt av klue er å finne ut når du faktisk hviler, enn når du tror du hviler. Sånn som sagt, ja. Kanskje man hviler på jobben, kanskje er hjemme med småbarnsperioden, der er det kanskje der stresset ligger mest. Eller? Ja, og har du spist 2 bløtkakesykker i lunsjen for at feiret en eller annen, så er det ikke sikkert noen ting hjelper. Ikke sant? Ja, det er jo det jeg fant ut på når jeg begynte liksom, å måle. Liksom, yes, jeg gjør akkurat det samme før etter lunsj, og så er det kanonstress i 4-5 timer etter lunsj, og helt rolig før lunsj når jeg fasta, ikke sant? Og dette vil du ikke klare å oppfatte, for at du klarer ikke å oppfatte om du sitter med 85 i puls eller 60. Når du er opptatt av å ha en konsultasjon og snakke med folk eller gjøre jobben din, så klarer ikke du å kjenne den forskjellen. Men det klarer pulsklokkene, og de på en måte kvantifiserer det stresset den bløtkaka er. Mens jeg var opptatt med pasienter, så klarer klokka å si at her er det et annet stress. Ikke sant? Og når du da tenker, så ser du at ok, var det bløtkaka, eller var det liksom en diskusjon rundt lunsjen, ikke sant? Og så tar du og tester, ok, men en annen dag, la meg teste 2 kakestykker igjen, da, se om det samme skjer, for eksempel. Så, jeg har jo laget en sånn saying for meg selv, at hvis jeg skal drikke alkohol, så må være den personen jeg drikker med, må være verdt det dagen etterpå. Altså, jeg må offre dagen, den personen må være verdt for at jeg offrer morgendagen min, da. Ja.
Kanskje man kunne identifisert det, for det er vanskelig det med bløtekaken eller jobbstress og den type ting også, sånn typ, er jeg villig til å offre? Jeg vet at den bløtekaka og det foredraget kommer til å fucke opp dagen min i morgen, er det verdt det? Mm. Foredraget, ja, godt betalt, 25 000 bløtekake, jeg er jo sammen da, det veldig koselig fordi at, ok, jeg gjør begge delene, så da offrer jeg morgendagen min for at det det greit. Ja, ja i går så var det jo morsdag, og da tok jeg bare et svært lite stykke, for jeg visste jeg skulle hit i dag, ikke sant? Da vet jeg at der vil jeg gjerne, og før i tida, eller ta 2,5 stykker, det jo kjempegodt. Fastlaget? Nei, bløtkake, vanlig. Som sønnen min hadde kjøpt da, måtte jeg liksom ta et lite stykke da. Men så vet jeg at ok, hvis jeg tar 2 stykker, da det stress ut 2-3 tida på natta, og så våkner jeg og passer sjaber, og så vil jeg ha vanskelig for å tenke smart i dag da. Ikke sant. Men den bløtkake på spør, tror du det individuelt, eller sånn veldig, det veldig vanlig? Det tror jeg individuelt, men jeg tror mange reagerer på melbasert mat. Den kombinasjonen av melbasert mat og sukker, den er det mange som reagerer på. Og det hender ofte på Instagram at jeg legger ut liksom en eller annen kurve, og så spør liksom, hva reagerer du på? Liksom? Ja. Ja, ja. Og da er det bakst. Som går igjen. Bakst, melbasert, og gjerne, og enda eller hvis det ultraprosessert da. Ja. Så hvis du har sånn type daimkaker og litt sånn som bare som er lagd av ingeniører, ikke sant? For at du skal bli hektet, ikke sant? Ja, sånn som Fantulliken snakker om at, at det som er viktig når du blir avhengig, det er at du får et raskt kick. At den maten er liksom lagd for at den skal få et rask blodsukkerstigning, en rask dopaminstigning, og gjøre deg avhengig, at du klarer ikke å stoppe. Du må spise opp hele den kaka, liksom, og du spiser til du... Ja, ikke det er godt lenger. Sørlandskips, spansk paprika, og så en bit av den posen der, så er det fukt. Ja, ikke sant? Så det er, vi har noen som jobber imot vårt velvære, da, og som vil at vi skal kose oss her i øyeblikket, men vi blir syke av det. Jeg vet ikke om de vet hvor syke vi blir av det, på en måte. Men det ser i hvert fall de som har pulsklokker, sitter ikke og det er jo noe av grunnen til at jeg kan stå på debatten, og så, jeg vet jo at jeg har rett, på en måte. Ja. Sånn at når de andre sier at, nei, han ene sa til meg at du kan ikke lære noen ting av pulsklokker, det er bare å hive de rett i søpla, da må jeg bare flire, ikke sant? Dette vet jeg. Ikke sant? Altså jeg har 4000 medlemmer på pulsklokker.no, jeg har holdt på med dette her i over 22.000 på Instagram som hver dag gir meg masse kurver og sånt nå, sånn at du kan lære utrolig med dette her, da må jeg liksom bare flire. Jeg kan ikke ta dem alvorlig liksom. De praktiske eksemplene som blir vanskelig å skille fra hverandre, så er sånn der hjemmelagd iskrem. For meg er det bare ideen å bare vite at ingrediensene i den hjemmelagde iskremen er jo nesten som Pimple Ocean sa til meg, det er jo nesten helsekost, det er egg, fløte, og så må du velge liksom hvor mye sukker og kakao og alt disse tingene, og vanilje og sånt du vil oppi da. Mm. Og så tar du det, men det smaker jo, sånn, helt ubevisst smaker jo ikke det fryktelig langt unna en ferdig kake som du spiser i barnehagen på en eller annen tilstelling, eller en skoleavslutning. En ferdigkake som ligger der med noe sånn kokosstrø på. Det er ikke så lang distanse mellom de to, samtidig er det fryktelig lang distanse mellom de to, sånn produktmessig, at det ene er, så er det egg, fløte og sukker, og det andre så er det bare en sånn en A4-side med ville greier, som helt åpenbart må jo slå forskjellig ut på en pulsklokke, vil jeg tro, og det er jo litt som sånn, det var en av de første tingene jeg snakket om Mari Kolpe om, og som du touchet inn på et sted her nå. Er du på seminar, foredrag, et eller annet sånt stort eksternt sted, for mye det er nødvendigvis så veldig påkostet, så er det alltid drittmatt. Altså alltid dårlig matt. Ja. Avslutninger, man kjøper ferdigkaker, ferdig rundstykker, ferdig mat. Ja. Og det er liksom, den matkulturen der er helt jævlig. Ja, og så har vi jo ikke visst om hvor farlig det er, ikke sant? Og myndighetene sier jo ikke sant, imot det med ultraprosessert. Det er altså at, jeg skjønner jo det, og det er jo ikke, man kan ikke legge ansvaret på folk, for det er jo dette her vi er lært opp til. Alt er lagt til rette for at det er dette her vi spiser. Vi har fortalt at dette er ikke noe sykdomsframkallende, da, ikke sant, i den grad det er. Og det er også det at altså, når jeg sluttet å drikke alkohol da, eller altså jeg drikker kanskje alkohol 3 ganger i året, så ble det jo veldig mistenkeliggjort. Men det er jo barnemat i forhold til å ikke spise bløtkaka.
Og ikke spise de kakestykkene og alt hva man har servert, da blir det virkelig mistenkeliggjort. Og blir jo, folk blir jo sure på deg. Hvem er du, tror du, som skal leve så sunt da, ikke sant? Mm. Og ikke vil ha det vi byr på, på en måte. Og der må man nesten bare gi opp. Og det gjør jo han, Chris van Tulleken også. Ok, han får ta det. Han ser at den fighten her er for stor, så jeg får spise det kakestykket, ikke sant? Men det er jo slitsomt å bare spise det lille, ikke sant? Det var jo slitsomt i går, da. Altså, det tar krefter og viljestyrke å si nei til noe du vil ha. Ja, ja. Ikke sant? Så det er jo litt slitsomt når jeg har lyst på to bløtkakestykker og bare ta en kvart, liksom. Mm. Ikke sant? Og folk blir jo, ja, mistenksomme enda mer, altså. Så det er kanskje den nye sånn, avholdsutfordringen. Og jeg har tenkt nå at nå må jeg faktisk en periode droppe melbasert mat og sukker. Du, det er mer akseptert å stå over alkohol enn det er å stå over altså nesten en sånn dessertkjør. Altså, så fordi det er veldig mye mer personlig at hvis du sier nei til noe jeg har lagd og lagt på bordet her, så er det mer, det er et mye, skal du si, sosialt tabu enn å ikke være med å drikke alkohol, tenker ja, jeg. Ja. Ja, det virker sånn, altså, så det har en litt sånn kamp foran meg nå, tenker jeg, hvis jeg skal gjøre alvor av det, for at jeg ser at det er noe av det som stresser meg aller mest, altså. Mm. Så jeg må bare, og da er liksom, skal jeg da hver dag bruke en viss, det er dette som er forskjellen på vaner da, i forhold til viljestyrke, skal jeg hver dag bruke en viss mengde viljestyrke på å velge skal jeg eller skal jeg ikke spise den brødskiva, eller det kakestykket, eller alt mulig annet som er laget av mel da, og sukker. Mm. Eller skal jeg bare si at ta en avgjørelse, jeg spiser ikke, ferdig snakka, jeg slipper å lure på det, det blir egg og bønner og bacon i stedet, og ingen, det er jo samme som for eksempel Barack Obama, ikke sant, samme teknikken da på Mark Zuckerberg og Barack Obama, ikke sant, Mark Zuckerberg tar på seg en grå sånn t-skjorte, nei, grå sånn pologenser hver dag, jeg slipper å lure på det, og Barack Obama har alltid mørk dress, ikke noe å lure på hva det var, så er det valget borte. Mm. Så det å klare å på travle dager å redusere antall valg, da, det gjør at du frigjør viljestyrke til de valgene som teller. Da. Mm. Så jeg tror jeg skal være litt tøff med meg selv. Mm. Jeg synes det er superpussig, for altså jeg tenker jo alltid at det råvare, eller skal vi si det veldig enkle, rene kostholdet som jeg har, er jo i bunn og grunn veldig basert på latskap, fordi jeg orker ikke å koke den risen, eller på en måte tilberede saus, eller, så jeg lager jo da bare en biff, jeg går rett på egg, jeg går rett på yoghurt, ting som egentlig er veldig ferdig, uten at det er blitt særlig prosessert. Ja. Så for meg er det sånt, et eller annet latskaps fast food er jo disse tingene her. Det er fast food, det jo, ja. Så for meg blir jo, og så synes jeg den fast fooden, den vet jeg, altså gir meg veldig mye mer ultraprosesserte, så det er, det tidsaspektet med at ultraprosessert er så mye, den kjøper jeg jo ikke helt. Mm-hmm. Det er et eller annet bare at jeg tror det er den balansen mellom det salt og søte. Kanskje man begynner å legge ut oppskrifter her på den? Ja, jeg har faktisk laget et Instagram-klipp på det, at det er sånn der, liksom, hva er frokosten din? Jo, det er yoghurt, en frukt, en appelsin oppi, og 6 egg. Det tar 5 minutter. Ja, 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 jeg har begynt å spise egg og bønner og bacon og sånt til frokost. Det tar bare 5-10 minutter da. Ja. Så det er for, det er for meg fast food, men tilbake til det ultraprosesserte, altså det er jo det der med at disse nye kostrådene, helsemyndighetene da, sitter så langt inne, og litt av problemet er jo at det ultraprosesserte har vært en del av kostholdet, og vi har alle, nesten alle vi som jobber med og snakker om dette, har vokst opp med denne maten her, som har vært uproblematisert, og så blir det da, når først begynner å problematisere, så er det noen liksom litt hysterisk over det da, ok, dette har vi jo, vi har vokst opp med maten her, vi lever gjennom, ingen har fått sånn kreft tydeligvis, og dette her, det ble mennesker også. Mm. Men så er det den der... Men nå får vi det da. Nå ser vi oppdagelsen, så er det mer, flere og flere som problematiserer med rette. Mm. Så er det sånn, når man da skal sette opp, har liksom mulighet til å sette opp disse nye kostrådene som en anbefaling, så er det da at man skal holde på det vi allerede har gjort nå, det er beviset seg selv at vi kan fortsette med det. For det jeg tenker, hvorfor har vi ikke da... Hvis man alle er enige om at rene, råe matvarer er det beste, hvorfor setter vi ikke opp et førevareprinsipp på det ultraprosesserte?
Og Stefan sier sånn, kan, for bevisbyrden ligger tydeligvis hos de som kritiserer det ultraprosesserte nå. Finn forskere frem til at dette farlig, da, så skal vi ta det vekk. I stedet for å si sånn, kan vi ikke bare minimalisere og gjøre ultraprosessert så utilgjengelig så overhovedet mulig, og så får vi heller se da, så legger vi bevisbyrden over på det ultraprosesserte. Bevis for oss at dette her ikke farlig for oss, så kan vi inkorporere det. At man tar det den veien. Ja, ja, ja. Ja, det det man burde ha gjort, men så har jo de, ikke sant, et svært, det jo store bedrifter, multinasjonale selskaper med masse penger å tape og sånt, de jo avhengige av å lage mat som vi blir avhengige av for å tjene nok penger, så de kommer nok aldri til å innrømme på en måte at de skaper sykdom da. Det som fordelen for meg sånn pulsklokkemessig da, det jo at det viser seg på pulsklokken da, at den at det viser seg da, at når du spiser dette her, så blir det stress på for mange i hvert fall da. Hvis man i veldig god form fra før, hvis du har god kondisjon, du i god stand, du har gode celler, så det ikke sikkert at du vil slå ut like mye. Da. Men for en som i, og det ser jeg på pulsklokkene, alle de kurvene jeg får tilsendt og kommenterer og så videre, at en som i dårlig form, både kondisjonsmessig og gjerne har et kosthold som dårlig, så reagerer de mye mer på alt mulig rart. Om det bastu og kullebad, eller alkohol, eller hva som helst. Sånn at det å ha god kondisjon, ha sørget for noen gode celler som optimale, da kan du også tåle mer da, av type ultraprosessert enn en de som ikke i så god stand. Men hvor mange, der snakker vi noe særlig om tynne mennesker med dårlig helse, altså tynne mennesker med dårlig kosthold. Jeg kunne fort vært en sånn en som aldri blir spesielt tjukk, men jeg kunne, liksom, jeg kunne vært rotten på innvendig. Altså, jeg tror jeg kunne nesten sett sånn her ut med klærne på, uten at jeg liksom hadde noe som helst muskler eller kondis, men at jeg kunne drikke alkohol og spise brødskiver ultraprosessert og ha masse kviser. Altså, jeg kunne sett nok så like ut da, med det rottent innmatt. Ja da, og mange av de sykeste er jo tynne, ikke sant? Altså bare en sånn typisk røyker og sånt nå, ikke sant? Fra tidligere var jo tynn, nå ikke så mange som røyker lenger. Men det ikke gitt at man har en god metabolsk helse, selv om man tynn, faktisk. Man kan, det ikke like gjerne, det mindre sjanse for at man har metabolsk syndrom, men den ikke mye mindre. Så man kan absolutt godt ha fått sukkersyk og høyt blodtrykk og ha en normal vekt, ja. Vi må tenke på de tynne også, tynnfeite. Ja. Jeg jo lite, jeg har lav fettprosent. Ja. Men har ting endret seg for deg når har ting endret seg for deg etter at du har blitt mer kjent boka di og sånt, og at det der kommer det for eksempel overvektige til deg for å få løst problemer eller for å diskutere ting når de vet på en måte hva som svaret? Nei. Nei, det gjør det ikke. Det er stadig folk som dukker opp med spørsmål på gata liksom, og spør meg om noe. Ja. Men det nok oftere folk som deg da, som allerede ganske spreke, men som har funnet enda flere metoder da, for å bli bedre på det. Det som paradokset, synes jeg, at sånne folk som har veldig mye ting på stell fra før, er ofte de som mest interessert i den lille optimaliseringsbiten. Mens den der helsenormaliseringsbiten, de som faktisk hadde trengt å se på klokkene, eller bare gjøre noen endringer med livet sitt for å få en enormt stor oppside, der er det mye vanskelig for. Ja, og det går på, og er du villig til å ta imot råd eller ikke? Der er det en kjempesvær grense altså, fra de som de vil ikke ha råd. De vil hverken spør etter råd, og hvis de får det uoppfordret, så blir de provosert da, til de som gjerne tar imot råd, og gjerne gjør det de kan for å få råd. Og der er det et ganske stort skille, der virker som det er litt sånn nesten enten eller.
At du er enten den ene eller den andre kategorien. Det er jo sånn jeg kom inn på dette med å skrive kamerakuren, for jeg så jo at på legekontoret så sleit jeg med at folk ikke ville ha råd. Det er de som det er mest av på legekontoret. Der er den sliding-skalen der da, for hvor mange som ikke vil ha råd, der har du mange flere av på legekontoret, for de blir sykere. De som ikke vil ha råd og ikke leter etter råd da, de er sykere på en måte enn de andre. Men på fotokurs rundt omkring i verden, så traff jeg jo de som var villige til å dra til den andre siden av jorden, bokstavlig talt, til Kuba, Sri Lanka, Etiopia og så videre på fotokurs, og betale mye penger for å være sammen med folk ikke de kjente, for å ta den utfordringen og ta gode bilder på et sted de aldri hadde vært før, på en måte. Mm. Og var villige til å notere ned råd og tips fra meg da. Så da så jeg på en måte den helt andre siden, og det er jo da, etter å ha vekslet mellom slike workshopper og perioder ute på jobb, ikke som lege, så skjønte jeg at ok, hvis jeg klarer å få de pasientene på legekontoret til å bruke de prinsippene som jeg bruker i fotosammenheng, så tenkte jeg da er det en slags snikterapi da. Jeg kan få brukt den kunnskapen da, til å få de rådene inn bakveien da. For det er jo noen generelle prinsipper da, for å lykkes, og de er de samme enten det er et godt bilde eller god helse som er målet. Og da kan du trene på de strategiene gjennom den lille håndterbare vanskeligheten der å ta et godt bilde da. Det er liksom liten, håndterbar, umiddelbar, den er lett å se, både for deg og andre. Da. Så den har alle egenskaper da, som gjør det lett å lære av. Mm. Mens på legekontoret, ikke sant, helse, livsstil, det kan være valg du tar, hvor konsekvensen kommer lenge, lenge etterpå, og kan være mye vanskeligere å se. Da. Mm. Men prinsippen er like. Da. Jeg tenkte på å snakke med han, Anders Danielsen Lie, mm. som så er lege, ved siden av å være skuespiller, eller er han skuespiller ved siden av å være lege? Mm. Uansett, så var det når han tar imot pasienter, så snakket vi mye om dette, denne speed-daten som du er, om det er 20 minutter, jeg vet ikke hvor lang den konsultasjonen er, det 20? Det er 20 minutter, Erna. Kvarter, 20 minutter. Mm. Og hvordan få mest mulig informasjon ut av pasienten, og hvordan best mulig kunne hjelpe dem, og det er jo sånn, man kan stille seg inn så mye man vil på sin egen hånd, men pasienten kommer nå en gang inn med den innstillingen og den attituden og de fordommene og tankene de har da, at de mm. vil sannsynligvis gå inn der og håper å få noe av det de vil høre. Det er, og der er det sånn, det der lege møter pasientmøte 20 minutter, det er utrolig sånn psykologisk og medmenneske, for det er en jævlig spesiell type møte sett fra legens ståsted. Da. Mm, det er det. Det er det. Det er nesten absurd. Jeg har hatt over 100 000 av de møtene på 25 år. Ja. Så det er en veldig spesiell situasjon, og du må ta avgjørelser ganske fort, da, ikke sant? Jeg som jobber legevakt og fastlege vikar stort sett, da. Det er litt, to litt ulike settinger da, hvor du ofte på legevakt må du ta en rask avgjørelse som kan bety liv og død, eller at du går glipp av alvorlig sykdom og så videre. Det må bli veldig raskt til å oppfatte via kroppsspråk og små subtile signaler egentlig da, mm. på hvordan tilstanden egentlig er, og der kan du jo bomme av og til, ikke sant, selvfølgelig. Og så har du jo de på fastlegekontoret hvor folk gjerne kommer for kroniske problemstillinger da, som vedvarer over tid da. Så det er litt ulike sammenhenger, men generelt så har jo folk en klar bestilling. De vet hvorfor de kommer, og hva de ønsker å få ut av denne samtalen her. Og det er jo gjerne det tradisjonelle, at de vil ha en henvisning til en behandling eller en medisin som gjør at de blir kvitt det problemet de kommer med. Da. Okay. Så det er jo litt sånn låst fast i det. Det er veldig sjelden, for ikke å si, jeg vet ikke om jeg noen gang kan huske at en pasient har kommet og bestilt en time for hvordan kan jeg få en bedre helse, hva kan jeg gjøre for å unngå å bli syk. Det tror jeg ikke det skjer. Og jeg tror ikke det er lagt opp til det, og jeg tror faktisk at ifølge diagnose og kodene som vi kan få refusjon for, så er ikke det lagt opp til da.
at vi får jeg vet at han Ole Petter Gjelle har sagt i en podcast at han søkte å få refusjon for trening for pasientene og til slutt så fikk han ikke det fordi at dette var, de hadde ikke diagnoser, dette var forebyggende arbeid, og det var ikke noe som ga rett til refusjon da, fra folketrygden. Sånn at det på en måte aktivt lagt opp til at pasienter ikke skal komme til legen for å få råd om hvordan de skal unngå å bli syke. Da. Mm. Og når jeg jobber som vanlig lege, så gjør jeg den jobben jeg forventet av meg. Jeg velger hvem skal jeg henvise til, og jeg er veldig... Kanskje hvis jeg senser at her er det en som er åpen for å ta litt grep om helsa selv, da, ja. så kan jeg nok lufte det litt. Da. Men som regel så vil en slik tanke bare føre til en irritasjon hos pasienten som kommer med en helt annen agenda. Så når du snur den agendaen rundt, i stedet for at pasienten sier hva kan du gjøre for meg? Og så hvis jeg da snur den rundt, hva kan du gjøre for deg? Den snuoperasjonen der, den medfører som regel mye irritasjon og sinne da, hos mange pasienter. Da. For det er ikke det de kom for. Gjør jobben din, du leger, gi meg den tabletten som jeg vil ha. Da. Så, og det gjør jeg bare. Ja. Men det på en måte lager jo drivstoff til den energien som skal til for å skrive pulskuren og hvilekuren og kamerakuren. Da. Det at jeg ser at problemet er her, jeg får ikke løst det 1-1 på legekontoret, men jeg kan få løst det 1-30 000 med pulskuren. Mm. Ikke sant? Nå er det jo 30 000 som har kjøpt pulskuren, og en må jo ofte regne med at den er blitt lånt bort litt og sånt. Og så kanskje da, hvis man skal gjette på, kanskje så har på biblioteker og så videre, kanskje har 50 000 lest den, eller kanskje har 50 000 hørt meg fortelle om det viktigste av den, ja. Gjennom podcaster og så videre, og på dagsrevyer og så videre, så har jeg jo nådd like mange gjennom å skrive pulskuren som gjennom 25 års 1-1 konsultasjoner ja. På legekontoret. Men det er den irritasjonen, altså det er utrolig frustrerende å vite at du sitter foran meg, jeg ser at du er 50 år, du har allerede begynt å pådra de sykdommene som jeg vet kommer til å plage deg de neste 25-30 årene. Mm. Du hadde ikke trengt å ha dem. Ikke sant? Mm. Hadde du fulgt disse grepene igjen tilbake til de 8 grepene fra den som du blir 24 år lenger, da, som for så vidt var, da. Vi har kanskje ikke sagt det, er altså fysisk, de som var i fysisk bevegelse, de som drakk lite alkohol, de som sov godt, de som stresset lite, de som spiste god mat, de som ikke røyka, også i tillegg så var det de som ikke brukte opioider, det er jo ikke så aktuelt i Norge da. Og så er det en ting til som jeg ikke er, jo gode relasjoner selvfølgelig. Ja. Så alle disse tingene er jo superviktige for å bli frisk. Da. Og så vet jeg jo da at hadde du gjort disse tingene, så hadde du ikke trengt å ha de sykdommene. Og så skal ikke jeg akkurat nå fortelle om det, for det blir bare gnissninger. Mm. Men jeg skal bruke denne kunnskapen fra alle disse konsultasjonene med en endeløs rekke av slike tilfeller, på å skrive en bok og formidle i podcaster og så videre, pulskuren.no og så videre, hva som skal til for at du skal slippe deg for de som oppsøker meg da, for de som frivillig lytter til og fortsetter å lytte til og ikke slå av liksom, de skal i hvert fall vite at det er mulig da. Mm. Da tenker jeg, da har jeg gjort det mitt, også, og hvorvidt folk gjør det eller ikke, det er ikke opp til min kontroll, så det er slipper jeg på en måte bare. Robert Greene mener jo det, som vi snakket om før podcasten her, så vi har snakket vel også om den mastery-boka som du har lest, mm-hmm. Mestringsprinsipper. Han har også skrevet en jævlig, jævlig bra bok, spennende og veldig interessant, som heter Art of Seduction. Mm-hmm. Og den har jeg hørt han snakke om i diverse podcaster, og det er sånn misforstått at det handler bare om å manipulere liksom, motsatt kjønn og oppnå type ting i kjærlighetslivet, men altså, det er jo, hans poeng er jo at hvis du skal oppnå noe som helst i livet, å få med deg mennesker, overbevise dem, eller få dem med på din side, så er det ikke bare å si det du vil ha, og så regne med at folk følger. Det er ingen som blir med på at du bare sier «Jeg vil ha det sånn, og jeg vil at du skal bli med på det». Altså, mm. Og det er den
disse egenskapene av alt fra kroppsspråk til hvordan du snakker til hvordan du forfører mennesker med på ideene dine. Som jeg tenker sånn kompatibelt og konverterbart inn i så utrolig mange yrker også, spesielt sikkert legebiten, altså hvordan skal man ikke forføre og manipulere pasienten inn i noe, men hvordan skal man greie å si, overbevise pasienten hvor de burde gå hen. Og da er det som dette å få med det her følelsesregisteret i tillegg, som er en del av nøkkelen. Og det er også en litt sånn fy-fy-greie, det er liksom å spille på emosjoner. Det er veldig interessant det der, som hvordan, hvor effektivt det kan være, på godt og vondt da. Ja, for det er klart at hvis du spiller på følelser da, så vil du jo få... Si at hvis du har laget en film da, og så klarer du ikke å få publikum til å føle for hovedkarakteren, men da er jo det 2 timer lidelse, ikke sant? For du kjeder deg og skjønner ikke hvorfor du skal se på dette her. Jeg har ikke bundet meg følelsesmessig til karakteren. Sånn at, og som regel så vil du finne at i enhver karakter, altså da vil du finne en sårbarhet. Hvis du viser deg sårbar av en eller annen grunn, så utløser du oksytocin i den som du da forteller det til, da, i kinosalen eller samtalepartner. Og den oksytocinen vil gjøre at dere binder dere sammen. Da. Så du er nødt til som filmprodusent da, å utløse en viss mengde oksytocin, som da som regel kommer via sårbarhet. Da. Det kan du gå helt tilbake til da, på å si Nye Testament og historien om Jesus, da, ikke sant? Som blir født i en stall og så videre. Man føler en sårbarhet, da. Du binder deg til denne historien, hvordan går det da, videre. Og alle gode historier er jo sånn. Og det er jo derfor også at vi i ganske stor grad binder oss til de som er på en måte offentlige personer, de som vi kanskje for eksempel har vært denne den greia med Erna Solberg og ektemannen da, ikke sant? Og det at vi føler med Erna Solberg, det er mange som lurer på hvordan slipper hun unna, ikke sant? Så det kan godt hende at det som svarer på det, det er at vi føler for henne. Ikke sant? Hun er lurt opp av ektemannen sin. Det kan godt hende at hun på en eller annen rent logisk måte skulle ha mistenkt han for å gjøre det. Det kan godt være at det er et eller annet rent sånn juridisk ansvar for det, men det er jo ikke det som folk stemmer på. De fleste vil tenke at okay, det er ikke sikkert vi selv hadde undersøkt ektefellen på en måte, og vi føler med henne på en måte. Og binder oss kanskje enda sterkere enn det vi... Og i motsetning til Støre da, ikke sant? Du binder deg ikke på den måten til han. Du føler ikke at det er noen sårbarhet der. Du får ikke den samme emosjonelle tilknytningen da, til han da, og sikkert mange andre. Så det var derfor han var så fin utenriksminister? Fin utenriksminister, ikke sant? Så du trengte ja. Så, det er sånn vi vil ha en finansminister og en utenriksminister, så er det sånn der, det er kanskje sånn ministerposter som er ganske skånet for det her demokratiske da. Mens en moderne statsminister må kunne spille på hele følelsesregistret og vise myke og harde sider da, være liksom, sånn har vi dent om det. Ikke sant, ja. Så, nei da, så følelser er jo viktig og nei, jeg tok jo med meg Masny, vi snakket jo litt om den i går. Ja. Så det er en av de første bøkene jeg leste, og den er jo bare peppret med, se her ut. Ja. Jeg har brukt sånn penn, og virkelig streket under mye, så det... Hva er du streker under da? Jeg streker under det jeg ser er interessant. Ja. Og så er det en måte å lese på, som gjør at jeg klarer å følge med bedre. Ja. For at du fører pennen på en måte, og så... keys to mastery, sånn at det er jo viktig da, hvis jeg da tenker på et eller annet tidspunkt at jeg ønsker å bli bedre på å mestre, og det er ikke noe viss at jeg starter på bare bakke når andre, for eksempel Robert Greene har gjort en del jobb med å undersøke hvem andre er det som har mestret og hva kan vi lære av dem. Så starter jeg heller med å bruke kanskje det har tatt meg 2 uker da, å lese Robert Greene sin bok da. Men jeg har jo lært utrolig mye, og han er veldig flink på det jeg prøver å være flink på da, å lede videre til andre,
at ok, du kan se at denne har skrevet den boka, ok, men da kjøper du den, og både i pulskuren og kamerakuren så er jeg nøye på at ok, hvis jeg skriver det jeg ikke er noe særlig flink til og ikke har noe særlig tålmodighet til, det er å finlese studier. Hadde jeg måttet gjøre det, så hadde valget vært veldig lett. Da hadde jeg ikke giddet å skrive disse bøkene her. Ja. Det hadde jeg ikke gjort. Men det jeg er god på, det er å lese bøker. Jeg har da sannsynligvis cirka 500 bøker som jeg har lest på de 10 årene, da, siden jeg snudde rundt på dette med selvhjelpsbøker. Og hvis jeg er inne på et tema, så prøver jeg å formidle den beste boka på dette temaet. Så det er sikkert i kamerakuren, så er det sikkert det er vel sikkert 130 anbefalt fra bøker som du kan gå videre på. Hvis det spesifikke tema har fenget din interesse, hvilken bok er den beste for deg å lese videre nå? Slik at det på en måte skaper ringvirkninger ut til hvor du skal få tak i den informasjonen. Da. Ikke det studiet som sier akkurat det faktumet, men det, den som er best på å fortelle om dette temaet. Da. Så det tenker jeg er veldig viktig, og det er jo så, og bøker er jo en sånn kilde til kunnskap, ikke sant? Hvor en person sannsynligvis har brukt et år da, på bare den rene skriveprosessen, men kanskje et helt liv på å samle kunnskap, både fra seg selv og mange andre, og som så, de som klarer å formidle det på en god måte til deg, det er jo gull verdt altså. Hvilke selvutviklingsbøker er det du kommer tilbake til titt og stadig? Jack Canfields The Success Principles er jeg nå tilbake på av og til, men jeg foretrekker ofte å lese videre. Det er ikke så ofte jeg leser tilbake egentlig, men jeg husker jo de viktigste tingene fra dem da. Men det er mye gode bøker. Jeg skulle gjerne hatt det svaret i huet, men det er veldig mange da, og det er også problemen i diskusjoner da, ikke sant? Altså hadde jeg bare lest 10 bøker, så hadde det vært lett for meg å si at som den sier i den boka, ikke sant? Men når du har lest mye, mye mer enn det, så klarer jeg ikke lenger å huske hvem var det som sa akkurat det. Og hvor kom den tanken fra? Så at det er mer en slags svær mesh da, av folk som har bidratt til en eller annen kunnskapsbank da, som jeg prøver å vedlikeholde. Vi skal jo snakke mer om Robert McGreen, vi skal jo ta litt Bastu etterpå. Så da må vi snakke litt mer om, jeg har jo kjøpt alle bøkene hans, så jeg må jo finne ut hvilken rekkefølge jeg skal lese dette her. Ja, begynn med Mastery i hvert fall. Ja, du burde slå. Begynn med den beste, ja. Ja. Da tenkte jeg sånn der, apropos det, så er det litt sånn, vi har jo snakket mye om ideene og teoriene og formålet med pulsklokker, litt her med forebygging, helse og sånt. Men skulle vi kanskje tatt noen sånn veldig konkrete, praktiske råd, og kanskje eller protokoller for best mulig utnyttelse av pulsklokke til søvn, stress, trening, kondis, styrke, sauna, isbad, alle disse tingene. Vi avslutter litt med det, kanskje? Ja. Skal vi ta en liten tidspause først, eller? Det kan vi gjøre. Få ut litt faris. Ok. Protokoller, tips og råd for best mulig utnyttelse av pulsklokka og HRV. Hvor begynner vi da? Skal vi begynne på alle problemer små? Vi kan begynne på søvnen, ja. Det er også første kapittel i pulskuren, fordi at det er den, hvis du får ryddet opp i søvnen og får bedre søvn, som er mer restituerende, så vil du få mer krefter til å begynne på de senere, da, med kost og det som kan være litt mer praktisk. Da. Så, men i hvert fall så burde man sove 7-8 timer om natta, målt i søvn. Altså, ikke fra du la deg til du sto opp, men det som klokkene, og helst Oura-ringen da. Oura-ringen er best på søvn da, mye bedre enn pulsklokkene. Hvor mye den gir deg i søvn da. Så 7-8 timer helst. Ifølge Matthew Walker, som har skrevet boken Hvorfor vi sover, som man da bør kjøpe, eller låne, eller høre på podcasten som han er med i, så sier han at kreftfaren for eksempel
dobler seg hvis du sover mindre enn 6 timer i forhold til de som sover mer enn 7 timer. Slik at det ikke liksom bare det at du får mer velvære, men du senker risikoen da, for alvorlige sykdommer. Da. Så søvn jo superviktig. Faktisk er det jo ikke lenger lov til å ha rekordforsøk på søvn i Guinness rekordbok. Verdensrekorden i dager uten søvn på 11 døgn. Og det sier jo litt om hvor viktig det er, ikke sant? Du kan være uten mat i, tror jeg, det over et år, tror jeg, at verdensrekorden på det. Ja. sånn at det sier noe om hvor kritisk det er da, med å få god søvn. Da. Mm. Og det er viktig å få god søvn som er målbar. Og da sier jo mange at hvorfor all verden skal vi måle med pulsklokkene? Vi kjenner jo hvordan vi er på morgenen. Men det ikke alltid vi gjør, altså. Og det to grunner til det. Den ene at når vi står opp, så preges vi veldig av hvilken søvnfase vi våknet opp fra. Om vi våknet opp ut av en REM-søvn, eller om vi våknet ut av lett søvn, eller ja, hvilken søvnfase. Sånn at det lettest å kunne vurdere det, kanskje en halvtime, time etter at du har stått opp. Da det kanskje lettere å vurdere hvor opplagt var du av denne natta søvn, da. Men i tillegg til søvnfasene, hvor lenge du har sovet, så er det også et mål som du vil få, er hvor godt restituert du rent kroppslig sett i løpet av natta. Og dermed så kan du få et dårlig body battery, dårlig kroppslig restitusjon, men du kan ha sovet veldig godt. Mm. Sånn som jeg for eksempel gjorde i natt, på OR-ringen fikk jeg 93 i søvnscore. Men fordi at jeg hadde en lang skitur i går, og det var litt av den kaka jeg spiste og sånt også, så hadde jeg bare 70 i readiness, da, målt i restitusjonskraft, kan du si, da, i løpet av natta. Så det to forskjellige mål, og hvordan vi føler oss avhenger mye mer av søvnfasene, men på en måte, hvor godt kroppen restituerer med tanke på immunforsvar og sånt nå, det får vi da i heart rate variability gjennom natta. Da. Så det to ulike faktorer som vi må ha med oss. Da. Og for å få det til å bli best mulig, så bør vi gjøre 3-4 forskjellige grep. Ikke å ta en slurk kaffe her, det bør man ikke drikke etter klokka 12. Ja, og nå klokka 12.25. Klokka 12.25, vi får satse på at det går akkurat bra, men etter 12.1-tiden så drikker jeg ikke kaffe. Og det, slurp, det er fordi at koffein blokkerer adenosinreseptorene i hjernen, og gjør at du ikke føler deg trøtt, men før du legger deg så må du ha bygd opp et søvntrykk. Og det hindrer da koffeinet deg i å gjøre. Og selv om mange sier at «Nei, jeg kan drikke kaffe klokka 5, jeg», så stemmer ikke det. Du vil sove dårligere og få en redusert søvnkvalitet som er målbar i søvnlabber, men som du kanskje ikke klarer å kjenne selv. Da. Så ikke drikk kaffe etter 12.1-tiden. Fordi at kaffe har en halveringstid på 6 timer, sånn at du har fortsatt noe igjen faktisk av den du drakk klokka 12. Noe av den er fremdeles igjen hvis du legger deg klokka 10. Da. Mm. Og så bør du de siste par timene før du legger deg, så bør du roende. Gå litt sånn sakte inn for landing. For å forberede hjernen på at nå skal du sove. Sånn at den raskere kommer inn i de gode søvnmodusene. Så det går på å dempe lyset. Kanskje det er som jeg prøver å lese en bok da, i litt dempet lys. Kanskje har jeg på sånne blue blocking glasses, sånne oransje briller, for å dempe det blå lyset, som er med på å hindre melatoninutskillelse da, i hjernen. Og ifølge Whoop, det båndene som jeg har på høyre hånda her, de sier at de blå blocking brillene, de er veldig effektive for å få bedre søvn. Da. De trekker jo både søvn og hva folk gjør da. Så det er viktig. Da har du de blue blocking brillene med mens du sitter på skjermen på kvelden, eller? Mm. Ja, for du føler at du må sitte med skjermen, at det er ting du må jobbe med, eller? Nei, det er sjelden jeg bruker skjerm på kvelden egentlig. Det er kanskje bare iPhone. Mm. Jeg bruker nok ikke en sånn, håper jeg, ordentlig
Mac eller noe sånt. Nei. Men trenger man sånne briller hvis man ikke har noe skjerm 2-3 timer for lenge tid? Ja, for det i vanlig lys. Mm. Ja. Så hvis man kjører kun stearinlys da, og lys underfra er mer bedre enn ovenfra? Mm, ja, for vi laget for sånn peis, sånn ildsteder, sånn at det annerledes med reseptoren i øynene, avhengig av om lyset kommer nedenfra. Ja. Så vi jo, det en veldig god bok som heter Fire, som handler om hvordan dette med ild da, har preget evolusjonen vår. Da. Mm. Og der går det også inn sånn spesifikt på hvordan lyset fra et leirebål har preget det å sovne, da. Og hvordan man da, ikke sant, hvis man sitter i oppreist stilling, så hjelper det å ha lys nedenfra. Det vil ikke påvirke så mye, da. Så i hvert fall i en viss grad ta kontroll over lysmengden og intensiteten sin de to siste timene før man legger seg. Og i det så ligger også at man ikke bør ha spist cirka 4 timer før man legger seg. Så kveldsmaten, det er noe av det første de med pulsklokkene velger å ta bort, fordi de ser umiddelbart at den fordøyelsesjobben kroppen da må gjøre på natta, hvor den ikke er laget for å fordøye, den gir stress i løpet av natta. Da. Så siste måltid, ja, kanskje klokka 7, det gjør også at du er rolig i magen, og gjør at du sovner lettere. Da. Tenker vi da kalorier, eller for det går bra med te og vann og den type ting? Ja, te og vann, jeg tenker ikke noen kalorier. Da. Mm. Det kan godt hende for øvrig at hvis det er noen kalorier i noe drikk av det går, det kan godt være, men ikke noe sånn fordøyelsesarbeid i hvert fall. Melk kan funke for eksempel. Mm. Så, og i tillegg til det, så bør soverommet være helt mørkt. Ja. Det bør være så mørkt at ikke du klarer å se hånd for deg. Og det betyr kanskje at du må gjøre så det grepet som vi har gjort hjemme, at soverommet er mørke, det er svarte skap, det er mørkt tapet, det er gardiner, det er sånn persienne, alt jeg får si, som ikke slipper gjennom lys. Ok, fordi det er ikke noe sånn fordel at lysglimt titter inn her på morgenen, at det kan være med å vekke deg opp? Ja, på morgenen, men det gjør det jo. Ja, det kan man jo si, men da er det jo sjelden, det er jo en kort periode av året at, at den havner i riktig tid. Da. Ja, det er sant. Men det er klart, hadde man bodd nærmere ekvator, så kunne det vært litt enklere å holde styr på. Da. Så ja, i hvert fall mørkt og stille. Blir det ikke stille nok, så kan man jo bruke ørepropper. Og kjølig. Du bør helst være kanskje 15-18 graders temperatur. Det er bedre da. Check. Så, hva med elvebrus, havbrus? Ja, man skulle ha hatt noen sånn lyd i bakgrunnen. Ja, hvis man sover ute med et fossefall, eller med havet ligger og... Og så bølger inn. Ja, det er jo veldig beroligende. Vi er jo mye ute og seiler da. Vi har jo seilet, eller som familie, vi har jo seilet i 3-4 år. Ja. Og fortsetter å seile gjerne et par måneder i løpet av året. Jeg håper å kunne starte en ny jordomseiling i løpet av en 4-årstid. Mm. Og bølgebrus er jo, så lenge du er vant til det da, er jo beroligende. Og det er jo sånn rart sånn på seilbåt når du er ute og seiler over Atlanteren og Stillehav og sånt. Og så, hvis det er en uvant bevegelse, altså du sover godt, helt til det er en uvant lyd eller en uvant bevegelse i båten, da våkner du. Ja. Og vi har jo laget sånn, konstruert sånn når vi sover da, at vi vender oss til de kjente lydene, så hvis du sover ved siden av det vanlige bølgebruset eller vanlige fossen hver natt, eller trikken passerer eller noe, så vil det etter hvert ikke kroppen være oppmerksom på det. Mm. Eller hodet da, hørselen. Og så vil du vende deg til det. Til den grad at du da kan seile over Atlanteren og det er en brå, rar bevegelse, rar lyd, så er du våken og på dekk med en gang. Liksom. Og samme effekten må man også ta med beregningen når man skal på ferie og overnatte på nye steder. Så når du overnatter på nye steder, så vil ikke hjernen tillate deg å sove like dypt. Mm. Så første natta på hotell vil du ofte sove dårligere. Og det er klart, hvis du da stadig er på nye steder, nye hoteller, så vil du sove dårligere. Og det er rent sånn evolusjonsmessig at hjernen ikke tillater deg å falle i like dyp søvn på et nytt sted i en ny seng. Det er litt som å komme på et nytt feriested, og så driter man ikke de første 3-4 dagene heller. Hva er greia med det?
At man, kjenner du ikke igjen det? At man må aldri, på, må man aldri drite når man er på et nytt sted? Nei, det har jeg merket. Kanskje man må kjenne det ja, neste gang. Sånn, ja. Det kan det gå bare sånn, faen, nei, det er akkurat som bare det stopper opp. Altså, det kommer ikke noe. Ja, det er min, jeg tror det var vanlig, ja. Ja, nei, men følg med. Nei, det har ikke jeg merket. Men det er ikke akkurat sånn jeg driver og loggfører heller, da. Nei. Jeg får legge inn i helsedagboka. Vi har jo laget en helsedagbok da, siden siste år her, som faktisk har blitt bestseller det nå, for jeg krysset 5000, hvor du kan logge de tallene du får fra klokka, for eksempel på søvn da, i forhold til hva du har spist og gjort den dagen før, og så logger du igjen på kvelden og logger tallene fra klokka eller wearablen, hva du har gjort i løpet av dagen da. Kanskje jeg må føre inn din avføring. Og også. Da blir bok nummer 4 avføringskuren. Ikke sant? Skitekuren. Pimplåsen er på dette. Der er det, mye, det er mye spennende forskning der. Ikke sant? Så det, du har en ting så, på søvn. Og søvn, ja. En ting som kanskje er det aller viktigste også, det er regelmessighet. Så hvis du skal sove lite, da, så må du i hvert fall sove regelmessig. Mm. At du ikke får den sosiale jetlag-effekten gjennom helgen, at du endrer på der. Så hvis du klarer å være skikkelig god på jevnlighet, så kan du redusere litt på søvntiden. Da. Okay. Det er fordi at du da sover mer effektivt. Mm. Så det skal være viktig. Da. Så det er vel en bok som heter The Circadian Code. Jeg mener det er Sachin Panda som har skrevet den, som også er bra å lese da. Og både Matthew Walker og Sachin Panda, og jeg mener det er Russell Foster også, som er på podcaster som man kan høre om døgnrytme. Da. Og, for det er sånn at alle cellene i kroppen har sin døgnrytme, litt uavhengig av hva som er jobben deres, ikke sant? Skal de være aktive på dagen eller kvelden og så videre. Og dette med hvor viktig cellenes døgnrytme er, det er også helt nytt. Overhovedet ikke på pensum når jeg studerte da, for 30 år siden. Så det er det som er spennende å leve i den tiden nå, hvor vi finner ut så mye mer om vår grunnleggende fysiologi, da, ja. Og hvordan vi må jobbe på lag med den grunnleggende fysiologien. Vi må jobbe på lag med sånn som vi evolusjonsmessig er laget for. Da. Og da er jo, altså, det er jo mange som sier, liksom, jeg mener at man skal gjøre mer som vi levde i steinalderen, så sier de, hvorfor skal vi gjøre det da? De levde jo til de var 40 år. Men de sykdommene som de døde av, og ble syke av, de har vi i høy grad kurert da, gjennom antibiotika og vaksiner og rent vann og ren mat og så videre. Mm. Men så har vi fått disse andre inflammasjonsbaserte sykdommene da, på grunn av stress og livsstilen vår da, i stedet for. Men i hvert fall når vi jobber mer på lag med den biologien vi har utviklet for gjennom millioner av år, så legger vi til rette for en god helse. Da. Mm. Og søvn er liksom superpoweren da. Ja. Det er aller viktig. Så har du bare gjort det av alle disse andre grepene, så er du et stykke på vei. Og så, hvis vi skal hoppe videre derfra, så, og dette gir jo da pulsklokkene og oraringen og så videre gode tall på. Så liksom, har du fått over 80 søvnskår liksom, de fleste av nettene, så tenker jeg det er bra da, på de ulike devicene. Mm. Og så kan man jo gå til mat da, og det er jo, dette har vi jo pratet om, unngå ultraprosessert mat, prøve å ha et spisevindu, for eksempel mellom 11 til 7, hvor du spiser den maten som er innenfor det tidsrommet der. Det gjør at du fordøyer når tarmene er laget for å fordøye, og lar tarmene og magen restituere seg på den tiden det trenger, da, for å få til den jobben. Fordi at det er jo som vi har et eneste langt åpent sår egentlig, inni oss, med liksom en celle avstand da, fra avføring til innhold i tarmen og til blodbanen. Og det er veldig sårbart. Da. Trenger og mange celler som må erstattes og repareres hvert døgn etter det arbeidet som har vært gjort. Da. Utrolig finjustert system. Så også må man være oppmerksom på at det er en del mat vi tåler dårlig, som mange tåler dårlig. Og hvis man ser på pulsklokka, da, på Garmin-klokka, at det er stress, mye stress på dagen, og mye stress når man spiser i forhold til når man faster, så kan det vekke mistanke om at det er en matintoleranse i bånd, og da ser det ut som det vanligste er gluten og melk. Da. Mm.
Så da ville jeg prøvd den periode, sånn som jeg gjør nå da, uten melbasert mat og uten sukker da, og så se hva som skjer med kurvene. Og mange opplever jo at de blir kvitt symptomene sine, og det kan være symptomer de har hatt i 20 år altså. Fibromyalgi-symptomer, slitenhetssymptomer og så videre, som i realiteten er kroppens reaksjon på en kronisk betennelsestilstand på grunn av mat de ikke tåler. Jeg drikker jo veldig mye melk, eller veldig mye H-melk. Men har da altså egentlig bare tilfeldigheter drukket mye mindre i det siste. Og jeg har alltid hatt sånn psoriasis i hodebunnen. Ordentlig parmesanstøv som renner ned på skuldrene hele tiden. Og etter jeg har drukket godt ned på en sånn en fjerdedel kartong hver dag da, altså en kvart liter hver dag, kanskje ikke det engang, så er det sett merkbart en helt annen hodebunn. Vet ikke om det er melken, kan være en periode med mindre stress enn tidligere og så videre, men vinteren sånn som det akkurat nå, pleier du vanligvis skulle rygge et ordentlig parmesant dryss på begge de skuldrene her nå, men virker som, det var det, jeg tror også Pimple Ocean prøver å kutte litt på melk, i og med at jeg har veldig lite gluteninntak, så testet jeg det, og jeg tror det har kanskje en liten effekt. Ja, og det sa jo Anette Dragland, ikke han som jobbet mye som hudlege, sa jo også det at når hun fikk folk med hudproblemer til å slutte med melk, så bedret mange av de ulike hudproblemene seg. Og huden er jo egentlig bare celler som er synlige. Ja, så for meg som må ta disse raske avgjørelsene på legevakt og vurdere pasientene, så er jo huden kjempeviktig. Fordi at det er på en måte celler på utsida, og cellene på utsida gjenspeiler i en eller annen grad celletilstanden på innsida da. Sånn at det er veldig naturlig da, at det som på en måte gir deg symptomer i huden, det kan gi deg symptomer på innsida. Vi ser jo ofte at det går hånd i hånd da. Så melk kan også lønne seg å kutte ut. Eller kutte ned også, på. Man kan vel ha det kanskje, altså kutte helt ut, eller kutte ned på. Ja, det spørs på mengden symptomer da. Hvis man er i den situasjonen at man har, håper jeg si, bare litt flass, ikke sant? Så kan du kutte ned litt. Hvis du har mageplager, hjernetåke, utmattelse. Ok, men da kutter du alt. Ja. Og så tester du det kanskje en måned da. Ja. For det er jo å snike seg inn melk omtrent alt som finnes. Så at man må virkelig konsentrere seg da, for å spise melkefritt og så videre. Så jeg tok en sånn test på lab 1, for jeg så etter hvert så ga jeg opp og prøvde å finne ut hva slags ting som ga meg stress, for jeg så at det var mye mat som ga meg høy stress da, og da var det at jeg tåler melk dårlig og gluten dårlig da. Og klart at det er jo nesten alt, så det er ikke så rart ikke jeg klarte å isolere noe da. Men jeg merker da at når jeg klarer å holde meg lavt på de faktorene der, så er det mye mindre stress på pulsklokka da. Ja. Så det er noen ting med mat, det er i hvert fall tid på døgnet er viktig, og så vil alt dette være individuelt da, sånn som med meg og chili og så videre, så at det går på, hva ser du på kurvene på klokka da, rett og slett da. Det er også med mengde å gjøre selvfølgelig. Så, og en viss inflammasjon etter måltid, visst nok 3-4 timer, det er ikke noe unaturlig. Det er en prosess, det er altså en mengde mat som skal pulveriseres på en måte helt ned på molekylnivå, ikke sant? Proteinnivå, som skal inn i kroppen vår, som skal sjekkes for innehold av immuncellene, som står liksom og kontrollerer hele veien. Så det er et stykke arbeid som skal gjøres, som vil vise seg. Så det gjelder å finne det som er utover et sånt minstenivå. Da, ikke sant? Så en viss stresskurve vil du få på et vanlig måltid, og så, hvis det er noe ikke du tåler, så er det mye høyere stresskurver. Da. Så det er sånn man klarer å finne ut av det. Og så man må bare eksperimentere litt selv med ulike måltider. Da. Så, og da er det, ja, unngå ren mat, ekte mat. Ja. Det var jo en bra runde en sted. Det er søvn, mat, vi snakket om trening, sauna, isbad, er det så ting vi bør... Vi kan jo ta de boktipsene på mat. Da er det jo selvfølgelig ultraprosessert, som er den tulløkken. Og så er det den når og hva skal vi spise, ikke sant, da Marit Kolby. Det er jo de, tenker jeg,
som er viktig. Man kan også lese Inflamed Mind av Edward Bulmore om generelt hvordan inflammasjon påvirker hjernen. Da. Ja. Mm. Til treningsbitene og pulsklokke HRV, hvordan kan disse berike hverandre? Ja, på trening er det superviktig. Og da ville jeg selv, om jeg ikke var en toppidrettsutøver, hadde ambisjoner til å bli god i treninga, så ville jeg brukt de beste Garmin-klokkene som gir treningsevne, og som gir en god oversikt over hvor mye restitusjonstid du trenger etter en trening. Mm. For at her vil det variere veldig avhengig av det kondisjonsnivået du har, og det kondisjonsnivået, det vil du kunne se på Garmin-klokken og sikkert på mange andre klokker også, VO2-maksnivået. Og hvor mye du bør trene og kan tåle å trene, det avhenger veldig mye av det. Så det er ikke sånn at man kan si at ok, vi setter 100 stykker i gang med å trene, og så finner du at jo, gjennomsnitt for hva som er bra å trene er denne mengden. Det blir helt meningsløst, for at her kan det være noen som har et VO2-maks på 30, noen andre på 50, og de skal trene på helt forskjellige måter. Og der er pulsklokken helt uvurderlig. Altså. Så at en som har en VO2-maks på 30 tåler nesten ikke noe trening før de får melkesyre og lang restitusjonstid. Mm. Så de må starte veldig, veldig rolig. Og jeg tenker at for de aller fleste så burde de legge seg på en treningsintensitet som gir et døgns restitusjon. Da vil du ikke føle deg dårlig, du vil ikke få den betennelsen i kroppen. For når du trener hardt og belaster kroppen mye melkesyre, så vil du få en betennelsestilstand i kroppen, og det er jo den idrettsutøverne Ronaldo Haaland bruker kulde for å dempe ned, ikke sant? Og den bør vi unngå, tenker jeg da, hvis man trener seg opp fra et lavt nivå. Man bør generelt sett, litt sånn uavhengig om det er trening eller andre stressbelastninger, ikke anstreng seg mer enn det man klarer å hente inn til neste dag. Det tenker jeg er godt, en god strategi da. Sånn at finne ut hvilken VO2-maks du har, rent konkret på Garmin-klokkene, så går man da ned på nederste høyre, er det tre prikker og så er det mer, så går man inn der på prestasjonsstatistikk, da finner du det kondisjonstallet. Det er mange som ikke vet, derfor jeg sier det litt sånn spesifikt for å finne fram til det. Og så avhengig av det tallet da, så kan du legge opp treninga da. Prøve også å legge seg da i en zone som ikke gir melkesyreutskillelse. I hvert fall på 80% av øktene da, på kondisjonen. Og så også være klar over at det å få en bedre kondisjon målt i denne VO2-maksen går veldig tregt. Det kan den som også Peter Attia sier, det kan ta liksom et år altså, å komme seg opp, halvår og sånt nå. Mm. Så man bør ikke bli skuffet over at det ikke beveger seg like fort som muskler. Muskler er mye raskere å bygge og tape. Ja. Det går opp og ned på en måte fra uke til uke, men kondisjonstallet det er en voldsom etterslep på begge veier, opp og ned. Så, og da vil jeg tenke, kanskje man bør gogge, at du går, og så løper du en viss mengde av det, og så klarer du å tilpasse det til å bli en restitusjonstid under et døgn. Da. Mm. Så en helt utrent en, kanskje en går i 3 minutter og løper 1 minutt for eksempel, gjennom en halvtime. Kanskje det kan være en god start. Og etter hvert, skritt for skritt, så kanskje man klarer å løpe en halvtime. Da. Ja. Så, og gjøre det kanskje tre, kanskje annenhver dag, vil jeg anbefale å trene såpass. Kondisjon, når vi ser på en undersøkelse da, som vi refererte til i Ytring, så er kondisjon et av de store hoppene på hvor mange år ekstra du får. Jeg tror det var 6-7 år ekstra du får på å ha en god nok kondisjon. Da. Mm. Så, ja, og så bør man også ha muskler. Musklene er ikke bare mekaniske støtte, vi bør ha sterke muskler, fordi at de skiller ut proteiner som skjerper hjernekoblingene våre også.
Sånn at før så trodde vi at musklene bare var rene mekaniske ting, men nå ser vi at det det som vi kan kalle endokrine organer, altså kjertler, altså de skiller ut positive stoffer for oss, som gjør oss bedre. Mm. Sånn at det å passe på, vi på en måte gjennom evolusjonen blitt premiert for det som lurt å gjøre, å bevege oss og ikke sitte for mye, ikke sant? Det gir en premie i form av hormoner da. Som helt gratis, vi trenger ikke å betale for helsekost, vi kan løfte på noen vekter og ta push-ups og så videre. Og det gjelder begge kjønn? Ja. Mm. Jeg tror ikke det noe særlig forskjell på det. Det er klart at kvinner som ikke har så mye testosteron vil jo ikke få like mye svar på treninga, da. Blir like sterke i forhold. Men det er jo like viktig. Også for benbygning, ikke sant? For benstruktur. Jo mer du bruker en muskel, jo sterkere vil det beinet som den muskelen på en måte er festet til bli. Mm. Så det er også viktig for å unngå osteoporose og benskjørhet. Ja. Og den smarteste muskelen, både praktisk sett og hormonmessig sett, det er knebøy. Altså det å trene de store lårmusklene gjør at du blir sterkere i forhold til falltendens når du blir eldre og så videre. Og det er også de største musklene, sånn at du får aller mest tilbake. Jeg synes man bør klare 50 knebøy på rad. Men det holder kanskje om du tar, så jeg prøver å ta 50 knebøy hver dag. Uten noe vekt på. Ja. Bare knebøy, pass på at man kommer langt nok ned, så at man har 90 grader i knærne. Mm. Ikke bare ta sånne leikeknebøy, som jeg ser mange prøver seg på, som er liksom en fjerdedel ned på en måte, men helt ned i 90 grader, tenker jeg. Mm. Så har du gjort ganske mye altså, på det. For det er noe som er trist å se, på legekontorene så er det store mager og tynne bein. Det er på 60-70-åringer og det kan du kikke litt rundt seg når man går i byen og se hvordan olabuksene står og slenger på ellers solide kropper på en måte. Og det kommer av det at vi sitter, vi er jo ikke laget for å sitte, ikke sant? Vi er laget for å sitte på huk, ikke sant? Hvis man går tilbake i historien, dette med å sitte i stoler og sånt, og det er jo forholdsvis nytt, det er sånn utviklingsmessig sett. Mm. Sånn at, og da ser du hvordan lår og knær og rumpemuskler, hva som skjer når de bare forflytter seg fra stol til stol til bil til stol til sofa og så videre. Da taper de mye muskler, noe som heter sarkopeni, og som gjør det mye dårligere. Da. Så det med Peter Attia sier også det med grepsstyrke. Ja. Det å ha grepsstyrke er også et viktig tegn på longevity og helse. Da. Mm. Så løfte tunge ting. Så det var vel trening og muskler. Passe på, og man bør ikke trene for sent, man bør ikke trene hardt 4 timer før man legger seg. Ja. Så det er også mange som trener for sent, kroppen får et for stort restitusjonsbehov som forstyrrer søvnen gjennom natta. Da. Mm. Så, ja. Nei, altså det er jo, og trening på tom mage også, kan du oppfordre til det? Ja, jeg trener nesten bare på tom mage egentlig, i hvert fall for jeg løper opp til morgenen, så det er bare bra. For da får du jo også ekstra effekt av en autofagi. Mm. Autofagi er jo også nytt i forhold til det vi lærte på skolen. Det er også selvspising, det at når kroppen ikke akkurat har fått mat for å bruke når jeg er ute og løper, så begynner den å spise av de dårligste cellene først, og rydder opp. Så det er et, i tillegg til at du får treningen, så er det et renovasjonsarbeid som skjer da. Mm. Sånn at det er ikke sånn at den energien man trenger til løpeturen kommer fra det du akkurat spiste. Vi har mer enn nok energi på lager. Men hvis du skal løpe veldig langt da, en og en halv time, 2 timer, da ville du putte en banan eller noe litt sånn. Da ville jeg spurt Pimplotion. Jeg tror da ville jeg si sånn vann med salt, sier han da. Mm, ja, får jeg deg nok salt før løpturen? For det der er jo, når du svetter seg mye. Ja, det kan godt være at man bør satse på elektrolytter da. Eller salt da. Mm. Ja. Så for alle som er interessert å bitte mer om salt, sjekk ut denne episoden med Pimplotion og salt, snakker vi bare om det i sånn 2 timer ish. Det er ikke noe. Bare saltet da. Så det var, ja, det var den biten, og så er det jo hvile har vi snakket litt om. Mm, ja.
Ja, i hvert fall det å finne og sjekke at det faktisk slår ut i hvile da. For det jo det som mange sier at de trodde de hvilte når de gjorde ditt og datt, og så ser de at det ikke var tilfelle da. Ja. Sånn at det å klare å måle det, men det i hvert fall å meditere, og noe så enkelt som bare lukke øya og legge seg ned. Puste rolig, puste sakte, pusteøvelser, meditasjon, powernap, Du kom på en ting. Det må vi snakke om. Jeg har jo begynt å Wim Hof puste litt på morgenen. Jeg drev med det for 2-3 år siden, og podcastet startet på sånt. Og så var, kjørte 3-4 runder daglig, cirka. Mm. Og synes det funket dødsbra. Så faller man litt ut av det. Og så jeg litt tilbake igjen nå. Så så jeg du og Sandra Lyng var ute på Wim Hof-kurs. Ja, eller jeg var på, eller vi var på hver vår kurs, tenker jeg. Okay, ja. Jeg var på sånn 4-dagers Wim Hof-kurs, og hun var på sånn dagskurs. Jeg forteller om det da. Jeg var 4 dager på Wim Hof-kurs da, og ble dessverre syk da. Det, sant? Jeg fikk ikke utnyttet fullt ut det med å være i kulde og så videre. Så jeg var syk i det jeg kom, men, så, men jeg fikk i hvert fall sett at, og det var første gangen jeg faktisk bare ikke var i sauna, at det bare var isbading. Mm. Så den første dagen så jeg at jeg, da kom jeg i parasympatisk modus i timesvis. Jeg så på kanskje 1 minutt i det kalde Mjøsa da, 2 ganger i løpet av dagen, og så var jeg i hvilemodus, sorry, holdt. Så flere av de andre pushet jo lenger, altså var flere minutter oppe, jeg tror jeg oppe i 10 minutter og sånt nå. Da blir det en veldig stressreaksjon på kroppen da. Sånn at, som ikke jeg var på jakt etter der, det derfor jeg hoppet opp før, for jeg kjente at her brygget jeg på et eller annet. Og så var vi også en dag ute og gikk i minus 10 grader i bare shortsen. Ja. Gikk i 3 timer. Yes. Så det var også en sånn ekstrem opplevelse som var veldig interessant å ha med, og da var jeg blitt ordentlig syk. Men jeg tenkte at nei, dette vil jeg ha med meg, så det får bare stå til liksom, det får ikke flere... Det er ikke sånt du gjør på egen hånd og men, går en sånn tur. Men hvordan var prosessen bak det? Var det først en session med pusting før man gikk ut i baris i shorts? Og... Nei, da var det ikke noe før det. Bare så man bare gikk ut i shorts, bare overkropp? Ja. Og sekk? Og sekk, minus 10 grader, ja. Jeg hvordan, hadde på meg, siden jeg var litt syk, så hadde jeg på meg t-skjorte. De andre hadde ikke det heller, men jeg tenkte jeg fikk i hvert fall ha. Så hvordan håndterer man den intense kullen? Ja, det gikk veldig bra, altså. Ja. Det var sånn at siden vi gikk oppover, det var nesten det var å gå nedover, for da var det jo ikke like mye varmeproduksjon fra å gå. Mm. Men det gikk overraskende bra, egentlig, og en overraskende positiv opplevelse, selv for meg som var syk. Og jeg mistet jo på en måte symptomene der mens jeg var ute og gikk, for at det er såpass kaldt at det roer ned pulsen på en måte, og merket ikke noe til at jeg var syk akkurat når jeg gikk, i forhold til sikkert om jeg hadde vært vanlig. Men så kom jeg tilbake igjen selvfølgelig da, når jeg, etterpå kvelden, og de andre gangene hvor de andre da, og det var jo illerødt, eller oransje utslag på Garmin-klokka natt og dag da. Ja. Så jeg var ordentlig syk. Så jeg droppet isbadinga de andre dagene da. Hansker og lue? Ja, da hadde jeg hansker og lue og sånne neoprenvotter. Så det er nok lurt å ha hvis man bare er ute i kullet, da, at man har neopren, og det kan man kjøpe på thansen.no. Hvis det er det som, hva heter det, Torshov bilrekvisita heter vel før, kanskje det ble kjøpt opp. Så jeg kjøpte det der, det koster liksom 400 kroner for begge deler på en måte, eller sånn et sett da. Mm. Så det kan være smart for å minske det varmetapet der da. Men så hva sier det deg etter den opplevelsen der, så trenger vi bare dekke til hodet og hendene, så kan vi bare gå i baris hele vinteren? Nei, det er jo en påkjenning, men det er klart at når du går da, sånn som en gjeng, da, ikke sant? Det er noe med å være litt tilbake i en sånn ursetting. Du er sammen med en gjeng på 20 stykker, kvinner og menn, sånne skjeggete menn selvfølgelig, da, litt sånn tøffe og liksom, litt sånn, det, kom igjen, dette klarer vi, og stemning. Så klarer du da mer da, enn det du kanskje ville gjort helt alene. Så det er et eller annet med å kjenne på den settingen som vi på en måte er laget for, og som jeg selv også har opplevd igjen på fotokurs. Så når jeg har både vært på og arrangert fotokurs i en gjeng med 15 stykker som er ute på oppdrag og gjør noe vanskelig, ja, så blir det en
du klarer mer, du tåler mer enn du gjør alene da. Så, og det skal vel i en eller annen grad gi noe av den samme effekten som et kullebad da. Men det tar jo selvfølgelig lenger tid, altså luft er ikke like minus, altså Ronaldo tar jo kullekammer med, jeg husker ikke antall minusgrader er i det kullekammeret hans, hvor han er kanskje i et par minutter, men det er jo liksom tresiffra, sånn absurd kaldt da. Tresiffra? Ja, jeg mener det. Mener det er chamber. Ja, skikkelig kaldt. Mm. Sånn at, men det er mye verre med vann da. Ja, i forhold til luft. Så, ja, så det var en veldig flott, intens opplevelse som jeg er glad for at jeg fikk med, selv om jeg var syk da. Så, men når jeg er i, det som regel gjør, det er jo bastu og kulba, da, den vekslingen ja. Der da. Ja. Så jeg vil nok gjerne holde meg til det. Det er litt greier å ha bastu sånn, i nærheten. Og jeg bruker jo, så hva du skal ha ut av kulla, så noe av det første som jeg så da jeg begynte å bruke pulsklokkene, var jo også å se den utrolige effekten temperatur har på stressnivå. Da. Varme stresser veldig, og kulle, selv om det er ubehagelig, roer veldig ned. Da. Mm. Og det som skjer i en sånn fysiologisk sett da, i bastua, ikke sant? Pulsen blir høy, kanskje 100-110, ikke sant? Og blodårene utvides for at kroppen prøver å minske varmetapet for å holde kjernetemperaturen jevn. Da. Så den prøver å øke pulsen, få mer blod helt ut til huden for å prøve å svette, prøve å få ut varmen. Og det er kjempestress på kroppen. Da. Det er som en treningsøkt. Da. Og så går du ut i kulla, og ut i vannet. Det avhenger litt hvor lenge det skal være, da. Ut fra din situasjon og det du ønsker å få ut av den seansen. På en måte. Jeg pleier ofte å være ute kanskje et par minutter. Da går pulsen ned igjen, og jeg blir kald. Og når jeg da kommer inn i bastua, så er kanskje pulsen ned i 60, fra å ha vært i 110. Ja. Og så vil den sakte, men sikkert gå opp igjen. Da. Og så tenker jeg kanskje at når pulsen er på 100 igjen, så ok, da drar vi ut i vannet igjen. Mm. Og sånn kan jeg klare å regulere pulsen opp og ned, og med passe mengde av det kalde, slik at etter den sesjonen, så er jeg i hvilemodus igjen. Så det er mitt mål, da, sånn at du snakker om protokoll, og det kommer da an på, og det er det her for eksempel pulsklokken er helt ideelle, for da klarer du å finne din kapasitet, og hva du ønsker å få ut akkurat denne økta i dag. Mm. Og sånn som i dag, så ville jeg kanskje jeg tenkt at ok, det skal ikke dra på for hardt, akkurat som jeg ikke ville ha dratt på en treningsøkt for hardt i dag. Så at jeg ville kanskje vært mer ute i det kalde enn ellers da. Ja. Så, og jeg opplever jo mange da som gir meg tilbakemelding om at de tåler kulde dårlig. Og det er ofte de samme som er i en sånn fatigssituasjon, som på en måte har litt sånn frynsete fysiologi kan man si, som er sliten, de har et system som er belastet, de kan tåle veldig lite av dette her da, i det hele tatt, og må starte kanskje veldig forsiktig. Kanskje de burde starte på sommeren, for eksempel. Ja, det er jo veldig deilig da, å bare trinnvis gå ned og bli kaldere og kaldere, men det er kompiser av meg som er veldig sånn forskjellig, smerteterskel er jo ene, men altså hvor på kroppen er det begynner å gjøre vondt når vannet begynner å gå under 10 grader. Mm. Noen får veldig fort på hendene, noen får på anklene, tærne, noen får i ballene. Altså det er veldig, veldig store variasjoner der. Mm-hmm. Hvor man fryser. Ja, det er nok hender og føtter veldig. Så at da, og hvis man har det problemet, så kan det lønne seg med disse neoprenhandskene, også hvis man er ute i bastu og isvann. Da. Så det pleier ikke jeg å trenge der da. Nei, jeg pleier ikke å bruke det selv heller, men det er ofte som man snakker om sånn, hva er det som burde man få til i tid da, for å få utbytte. Det er jo to ting man lurer på ofte. Hvor varm bør bastuen være? Hvor lenge skal man sitte av gangen? Hvor lenge bør man være ute i vannet? Det er de spørsmålene som går, eller diskusjonen som går oftest igjen da. Ja, og igjen her kommer han på hva som er målet, og hvor mye stressbelastning, hvor mye fysiologisk belastning er du klar for denne dagen?
Så hvis du klar for en skikkelig belastning, ja, så tar du og guffer på varme til kanskje ja, 85 grader, og svetten pipler, og du rød, og pulsen 110-120 på en måte, og så ut i vannet, kanskje 3-4 minutter, for det jo sånn at når du har blitt skikkelig varm, så det som du har en slags rustning på deg. Når du kommer ut i det vannet som så kaldt, så kjenner du ikke det med en gang, for at du så varm i huden ytterst. Da. Så først kanskje etter et halv minutt, så kjenner du, oi, dette begynner å bli kaldt. Ikke sant? Så, og da kan du ta en økt med heftig veksling da, mellom varme og kulde, som blir som en røff treningsøkt, som du kanskje må regne med en stress i timesvis etterpå. Da. Mm. Og kanskje sover du dårlig på natta, for at det har vært et såpass adrenalinkick, den prosessen da, med såpass store vekslinger fra skikkelig varm til skikkelig kald, at det, jeg husker første gang jeg gjorde det, så hadde jeg jo sånn adrenalinkick, at jeg fikk ikke sove omtrent den natta. Nei. Etterpå, ikke sant? Mm. Så, og det kanskje en evne som man trener seg opp, samme som man kan trene seg opp til å tåle en hard 4x4 økt. Da. Ja. Og en som gjør det første gang, eller som heller vil ha en parasympatisk ro ut av det, så kan du for eksempel holde deg på nederste trinnet, da, ikke bli så varm, sånn at du kanskje bare svetter litt, kanskje pulsen går opp til 90 bare, og så du ute i vannet til pulsen går ned til 60 kanskje, og så tar du en mildere variant. Da. Da du raskere tilbake og kan på en måte dra på jobben med en gang. Mm. Ikke sant? Ja. Og, så jeg tenker at man kan styre det litt der, da, at dette ser ut å være veldig individuelt, da, hva ulike personer tåler. Nå er det jo dit vi skal dra etterpå, så tror jeg det var 2 grader sist, 1,5-2 grader på termostaten her. Og det vi merket da vi lå ute der, vi pleier å kjøre 2 minutter, så prøver vi å fortelle noen historier, sånn at tiden skal fly fortest mulig. Da. Men da merket vi at altså, fra 5 grader, 5-6 grader og nettopp 2 grader, så var det enorm forskjell at alle tre, fikk vondt et eller annet sted nede ved tærne, ankerne, veldig, altså veldig fort. Og vi merket at de siste sekundene opp om 2 minutter var jævlig intense. Og det bare liksom 2 grader ned, 2-3 grader ned fra 5 grader, det var enorm forskjell på disse to stadiene. Ja, det merket jeg her om dagen nå. Jeg var bare på torsdag, 3-4 dager siden, jeg var ute i sist, og det var betydelig mer problematisk altså, enn jeg hadde sett for meg. Så det var jeg litt sånn usikker av det. Var det dagsformen eller hva det var, men da kan det nok være at det rett og slett er de to-tre siste gradene her som er såpass plagsomme. Altså. Det kan være sånn at man ikke har vendt seg til det enda, at det er at man har kanskje normalt... Vi hadde en veldig lang periode i desember og januar, så husker jeg det lå i sjøen på 4-7 grader, og det forandret seg ikke så veldig, men nå liksom nede i 2-1, så er det sånn, merker du, og så er det litt sånn is liggende rundt deg, så er det kanskje effekt. Ja, nei, det er nok sikkert en stor forskjell på de siste gradene der. Ja. Og for meg så var det da nok så tydelig, så skulle det mindre til ute i vannet der, så selv om det da bare, jeg var kanskje bare ute i et minutt eller halvannet, da. Så etter en økta, så var jeg rett i blått parasympatisk, selv om jeg hadde vært betydelig mer i bastua. Da. Ja. Så det kan nok hende at den parasympatiske effekten der er tilsvarende bedre, da, som det du kjenner. Ja. Nei, så det er vi får håpe etterpå da. Det er jo sånn med baster, du vet egentlig aldri helt hvor du kan komme hvis de før deg ikke har gjort jobben sin, så kan du være ned på 60 og så varmeste verdt er vel 110. Oi, ja. Det var litt gøy for å kjenne hvor, og da ble det mye pauser da. Men jeg synes det er deiligst fra 80 til 100 inni der, jeg tror det er 80-90 liksom, et eller annet sted der som jeg tenker er sweet spoten der. Så, nei, men da har vi vært innom, altså, vi var innom tidspunktet på døgn og sauna, isbad på kvelden, er kanskje litt mer risiko med tanke på søvnbiten, at det kan være lurt å ta det tidlig på dagen. Tenke på det som en treningsøkt, Og så vil du, for at det som er fordelen med isbading, da, ikke sant, det er det at du, en sånn hormetisk aktivitet som utfordrer kroppen og gjør den sterkere på sikt. Da. Og som også aktiviserer brunt fett. Da. Og det er brunt på grunn av at det er fullt av mitokondrier, så det er også en sånn
en sånn måte som kroppen kan regulere metabolismen vår på da. Ja. Som er fint å ha i aktivitet da. Mm. Og så er det veldig individuelt også hvordan man går ut i vannet. Noen liker å gå og gjøre det i badestigen, noen hopper ut i. Og jeg synes jo det verste er jo å gå badestigen. Rett og slett at det er et torturaspekt, at det bare blir jævlig, altså vondere og vondere, enn å bare få hele sjokk, hele kroppen i sjokk samtidig. Ja. Så det er veldig individuelt da. Ja, jeg har gjort begge deler. Ja, det blir jo svalestup av det etterpå, hører du ikke det? Svømme litt under isen og... Ja, men du, har vi holdt på i 3 timer her? Kort en sånn tips om bok til bok om trening. Da. Så det en bok som heter Exercised av Daniel Lieberman, og podcaster han er på. Da. Mm. Det var også en podcast nylig på Feel Better, Live More, som for øvrig... Det er 2 sånne helsepodcaster da, som jeg vil anbefale. Ja. Feel Better, Live More med Rangan Chatterjee, og det var nylig en amerikaner som bor i Norge faktisk, som heter Steven Saylor. Hadde en om trening som var veldig god på dette med at man skal trene mye roligere enn det veldig mange gjør. Veldig mange trener for hardt. Så viktig å trene rolig nok og heller lengre da. Mykt og ofte enn hardt og sjelden? Ja. Sjelden altså, Ja, og det er i hvert fall sånn at, sånn som han sagt om at det er mange som tenker at siden jeg trener sjelden, så må jeg i hvert fall trene hardt. Ja. Men det stemmer ikke, altså. Okay. Og det var på styrke eller på kondisjon? Kondisjon, tenker jeg. Ja. Styrke er nok lettere, det er ikke så stor påkjenning for systemet som en hard melkesyrøkt. Ja, ikke sant. Det er mye større påkjenning, ser jeg. Så ja, det var tips om det. Ja, så var det noe annet vi skulle innom da? Nei. Ja, men du må gjerne komme tilbake når hvilekuren er klar. Ja. Så gjerne, det blir spennende å se hva Thomas Myklebust har å melde på området også. Han går vel kanskje litt mer, kanskje enda litt mer psykologisk retning. Jeg tror det er i hvert fall de første, jeg har lest de første 40-50 sidene, så det ser sånn ut forløpig i hvert fall. Ja, spennende. Så da skal vi selvfølgelig også ta med oss en boksershorts på tampen her da. Ja, gjerne det. Jeg har jo byttet helt til comfyballs. Dette blir nummer 21 eller noe etter da. Ja, perfekt da. Ja. Nei, så det må vi ha litt skift til bastun etterpå nå, så da skal vi ned og kose oss. Må vi si, fader, 3 timer. Jeg synes det er så gøy når podcastet varer så lenge, det bare tiden bare flyr. Ja. Tiden har gått fort, altså. Det viktigste at det er sånn der, som å spørre gjestene, sånn, er det noen podcast, har du vært i noen lengre podcast noen steder? Så må de altså si, ja, nei, dette er lengste, det er bra. Det var litt lengre enn forrige gang, da, hvis det er 3 timer, kanskje. Hadde vi, hvor lenge var vi forrige gang? Jeg tror det var rett under 3 timer, var det kanskje? Under 3 timer forrige gang? Det tror jeg, ja. Det er ikke det var helt rundt 3 timer. Ja, det er viktig å komme seg over den knekken der. Ikke sant. Jeg må stråle dem, da... Da sier vi takk for nå. Sjekk ut pulskuren. Ligger der bare til å gå til bestseller i hyllene. Det ligger der på 57. uka. Så venter vi spenning på... Det er kult om den holdt helt ut. Altså 1. mai så må den gå ut da. Altså, da er det sånn regel om at fjorårets bøker ikke lenger er på listene da. Merkelig. Så det har vært veldig kult om den klarte å holde seg her helt i den. Da. Det ble på en måte en uslåelig rekord. Ja. Det har vært der hver eneste uke. Så vi får se. Ja, men det med litt ekstra boksalg gjennom podcasten her, det får ut å funke. Alle tar et skippertak her nå. Da gjelder det på at folk gjerne går inn på pulskuren.no. Der har vi også mye nyttig læring, og vi har blant annet også en sånn helsereise med meg og han som er driftsjef, og med meg og Sandra Lyng, hvor vi viser kurvene og hvordan vi tenker rundt det å måle da, i praksis. Da. Ja. Så det er... egen blogg og 4000 medlemmer der vil man få svaret på det man lurer på da. Suverent. Ja, men da sier vi takk for nå. Skal vi komme oss ut i sjøbadet her? Ikke sant. Så holder vi kontakten og snakker på om vi ikke som alt for lenge. Supert. Takk for det.